Vi er på. Vi er på, vet du. Vi er på, vet du. Ja. Så, begynner med å unnskylde for kaffe. Jeg vil jo være en fyr som stiller med kaffe på morgenen når vi har podcast, ja. Men du ordner deg selv, heldigvis. Jeg har espresso hjemme, og så tar det en liten stopp siden jeg hadde god tid. Så ja. Det gikk fint. Vi har faen meg helt like skjort I dag. Hva skjer med det, da? Du har litt nyere, sprekere farge enn meg, da. Ja, den ble anbefalt av den siste skjorta jeg har kjøpt, faktisk. Den ble anbefalt av en som mann I en butikk, som mente den passet med... Min, så. Det her tror jeg faktisk dama kjøpte til meg. Det noen sånne klær jeg ikke ser for meg det der. Kommer jeg ikke til å gå med, det kommer ikke til å passe meg. Og så krever hun at jeg prøver det på. Går inn I prøverommet, så faen, det passer jo jævlig bra. Så kjøper jeg likevel. Men altså, din ny, mine utvasker. Ja, min ganske ny. Den ny av året, faktisk. Siste plagget jeg kjøpte. Faen, hyggelig at vi tenkte likt det. Jeg skulle kanskje ha blæseren her også, da. Så hadde vi vært faen meg helt like I dag. Ja. Men det må jo sies at du har jo crank opp motenivået et par hakk siden forrige gang du var her nå. Ja, så jeg må innrømme at forrige gang, det har vi snakket sammen om på telefon også, så skjønte jo ikke jeg at dette her var noe folk hørte på. Jeg var på vei ned fra fjellet, jeg hadde ikke sett for meg at jeg skulle bli tatt, holdt opp å si, bli filmet. Og jeg trodde, jeg hadde ikke hørt om programmet før, så jeg tenkte at dette det ingen som hører på. Så jeg pratet jo vei uten så mye filter. Og skjønte jo etterpå da, når jeg kom I prat med folk, at det var jo faktisk en del som hadde fått med seg dette her da. Så sånn gikk det. Det var jo episode nummer, jeg trodde det var mye lenger siden, jeg trodde det var 2019, men det var da februar 2020 den publisert da, så da det sannsynlig Stemmer, at vi har spilt den inn I januar, kanskje februar, jeg husker ikke. Vi har spilt inn I februar, for det var, jeg hadde vært på Tyen, husker jeg, på vinterferie, og var på vei ned fra fjellet, så det må ha vært I uke 8, og det var rett før korona og... Jeg synes det var jævlig nice, det var så super chill, bare ramlet ned fra fjellet, kom inn I ullundertøy og bare kjørte på med ordentlig show. Jeg var nok en god gjest, jeg vet ikke om det var bedre, best for meg eller best for deg, men ja. Men artig at det så mange som fikk med seg den praten her, jeg tror den gikk veldig bra I sosiale medier, jeg tror liksom hele sånn politiker-Facebook-debattgjengen repostet den episoden veldig bra. Så det var ikke så mange som hørte på for ja, snart 2 år siden da. Så Nei. Det jo litt kult at det... Nei, altså jeg vet ikke på en måte om den brede offentligheten hørte på det, men folk jeg kjente hadde fått med seg. Det det viktigste. Ja, ja. Men du ser jo bra ut altså. Det, skal du ha? Jeg må si det, ikke bare klestøy, men altså du har jo... Nå det høst da, så jeg føler at jeg har... Nå har jeg gått litt opp igjen I vekt, men sånn det alltid vært med meg da. Jeg har alltid gått opp og ned I vekt hele livet. Du klar til jula du nå. Så litt sånn slekke litt nå, litt før jul, og så skal vi ta oss sammen igjen I vinter, planen. I vinter, altså sånn nyttårsforsett allerede planlagt? Nei, det bare å komme tilbake til den vanlige, være frisk og komme tilbake I den vanlige rutinen og trene mye. For dette her noe vi snakket om på telefon for et par dager siden, fordi... jeg husker jo da du var gjest her det var ting, skal vi si, skal vi hermetegne normalt da det var før korona og sånt du levde ditt liv du var veldig aktiv på sosiale medier veldig tilstedeværende I debatter, fyrte av noen ordentlige salver her og der, og folk blir hissige det sett vanlige skal vi si, årene der da og så for meg som liksom litt uforstående som føler deg liksom bare sånn litt innimellom, så plutselig bare sånn, ja, det lengste jeg har sett liksom Lars i feeden, eller I kommentarfelten, eller at noen sur på Lars, eller reset for noe, og så bare plutselig begynte det å dukke opp en del sånn treningsbilder, turbilder, sykling, hjelmen på, så jævlig sprek ut, ut og trener, så liksom bare sånn, han der har blitt ordentlig bitt av treningsbasillen, tenkte jeg da. Ja, altså, jeg har jo trent av og på siden... Kanskje jeg var sånn 30, rundet 30, altså sånn 10 år siden. Yeah. Men ikke så veldig flink til å være systematisk og grundig. Drev med dykking og litt mer sånn generelt friluftsliv før det. Men for meg så var det vel litt sånn at da korona liksom slo ned samfunnet, da var jeg ny single, bodde litt utenfor Oslo, bor fortsatt litt utenfor Oslo. Hva vil du si? Asker? Nei, bare litt sør for Oslo. Og hadde marka rett ut, har jo alt trevet med stisykling de siste 10 årene. Så da var det en ting som var lett å drive mer med, og samtidig så var det, ja, først så var det jo bare sånn at det var mye mindre oppmerksomhet
rundt de debattene jeg hadde pleid å stå i. Alle disse kontroversielle spørsmålene, som innvandring, klima og så videre, ble oppfattet som mindre viktige da korona traff Norge. Så det ble veldig stille, egentlig. Og da fikk jeg tid til å trene og tid til å tenke. For det er jo, for de som ikke har fått med seg, ja, det som har skjedd det siste er at du har gått ut fra Reset, fra, ja. Var du nyhetsredaktør? Var det jeg var redaksjonssjef fra 2019, og så ble jeg sykemeldt i juni ja. I år. Og det var jo sånn, for dere som har lyst til å høre om liksom litt, skal vi si, ikke det indre liv, men liksom det daglige virke og liksom temperaturen og hvordan det var å jobbe der, så er det veldig sånn, det kan være lurt å ta et par pausen og hoppe tilbake til den forrige episoden, og så får du, som vi gjorde sammen i fjor, og så får du veldig sånn blikk av både hvordan, hva vi snakket om før korona og hele den pakka der også. Før du da hopper på igjen nå, for jeg tenkte vi kommer selvfølgelig til å snakke en del om denne exiten fra Reset, som jo også du har gjort en podcast i M24 nå nettopp. Jeg tenkte kanskje du kan være enda bedre å hoppe liksom tilbake i tid. For de som ikke liksom kjenner bakgrunnen din og sånt, da, så er det liksom, liksom veldig kjapt rullet igjennom på en måte de tingene som skal vi si, du har gjort de siste 10 årene. Da. Ja, oi. Stor spørsmål. Sånn kanskje å presse sånn der, jeg tenker ikke sånn helt tilbake, for det snakket vi også med i forrige podcasten, ja. Din, om din reise gjennom ja. Politikken og sånn, men sånn type fra liksom Minerva VG-perioden. Da. Ja, så jeg... Jeg jobbet jo i VG og Aftenposten i forskjellige vikariater frem til 2013, var det vel. Og så sluttet jeg for å skrive bok, og ga ut Norsk Jihad høsten 2013, tror jeg det var. Som var den første boken som handlet, jeg skrev, som handlet om muslimske ekstremister i Norge. Begynte samtidig å jobbe litt forskjellige steder, men særlig da i tidsskriftet og senere nettavisen Minerva, som er en konservativ nettavis, liberal-konservativ nettavis. Skrev et par bøker til, en bok til om radikal islam, en bok om kristne i Midtøsten. Jeg har også vært skyggeforfatter for boken til Sylvie Listhaug, Der andre tier, som var siste boken jeg skrev da, sammen med henne. Og så begynte jeg som redaksjonssjef i Reset da, i januar 2019. Var det så Sylvie til at du sluttet Reset da? Eller fikk noen tekstmeldinger eller? Jeg har ikke snakket med Sylvie. Nei? Nei. Har du fått noe fra skal vi si, politikerhold eller fra Stortinget? Noen sånn, som bare sånn, hei, hva skjer? Jeg har snakket med noen selvfølgelig, ikke så veldig mange. Jeg har ikke fått noen negative tilbakemeldinger derfra, men det er sikkert noen der omkring også som stiller seg uforstående til dette. Ellers har jeg fått, som forventet fått en del negative tilbakemeldinger fra det vi kanskje kan kalle Reset og alternative mediekjernepublikum. Det overrasker meg ikke. Og så har jeg fått masse positive tilbakemeldinger fra det vi kan kalle de etablerte mediene, da, MSM, som disse i alternative mediene liker å kalle dem. Mainstream media. Det er bare meninger og tilbakemeldinger. Det er jo det er ikke noe mer verdi i det enn det. Nei, det er jeg vant til, og det var som forventet. Ja. Men det var også sånn som den der VG Minerva, og sånt, var det liksom grunnen liksom, av vikariater at du ikke ble på noen steder? Var det noe du trivdes veldig, at du var ute etter fast jobb et eller annet sted? Noe sånn fast? Nei, jeg har aldri vært så veldig, jeg har sikkert vært alt for lite trygghetssøkende. Så det var nok ikke derfor, men mer at jeg var litt lei av de arbeidsoppgavene jeg hadde og ønsket å gjøre noe litt annet og noe jeg kunne sette mitt på en måte, eget fingeravtrykk på i større grad. Og sikkert også at jeg savnet litt å delta i debatter og diskusjoner og slike ting som i større grad var mulig da, når man skrev bøker og jobbet i litt mindre medier. Du har alltid liksom likt deg i kryssilden, liksom, eller være... Ja. Ja. Alt for godt, egentlig. Jeg er veldig sånn, glad i... Altså, en ting er å like oppmerksomhet. Det er det jo mange som gjør, men de fleste søker kanskje positiv oppmerksomhet og positiv bekreftelse. Mens jeg har kanskje søkt å provosere og søkt å gjøre folk sinte, og det er jo noe å kunne det også, selvfølgelig, men det er ikke alltid like gunstig. Kjenner du, har du den... samme tiltrekkelsen til det nå som da? Ja, helt klart. Altså, nå har jeg jo vært
sykemeldt en stund. Så da har det vært veldig stille, og jeg har holdt på å si pålagt meg selv også å ikke delta i debatter i sosiale medier, og det er nesten klart. Og jeg merker jo nå at selv om jeg på en måte unngår å kommentere og debattere, så er det klart at det er mange av de samme følelsene som trigges når jeg nå er litt i offentligheten igjen. For du har liksom lagt litt bånd på deg, ref den sosiale medieobservasjonen min, og vi kommer sikkert til å gå litt dypere inn på det etter hvert og sånt, håper jeg. Men var det sånn du la litt bånd på deg selv, at nå skal jeg bare på en liten sånn Twitter-detox? Altså, Twitter slettet jeg, fordi det ble håpløst. Fordi Twitter, min Twitter-konto var en slags ble, en slags lyttekanal for kritikk av Reset, hvor jeg ble tagget hele tiden. Og folk som var sinte på Reset, og jeg forsøkte å svare, og i og for seg ikke forsøkte å være så kontroversiell akkurat der, da, men mer å svare og lytte og være lyttende og svare på det som var av saklig kritikk. På kanskje en litt sånn overdrevet høflig måte, men i hvert fall så høflig jeg klarte. Men da jeg var sykemeldt, så var det på en måte det å skulle fortsette å ha den Twitter-kontoen, det var helt håpløst. Ja. Fordi det ville ikke hatt noen hensikt, så den måtte jeg bare slette dessverre, siden ikke Twitter tillater å deaktivere kontoer. Ah, ok, så når man sletter på Twitter, så sletter man virkelig. Ja, eller du har en måned på det da. Altså du kan sånn angre frist? Ja, så man kan selvfølgelig drive og gjenopprette kontoen en gang, og så slette igjen og sånn, men ja, jeg gadd ikke det. For det, finnes det sånn funksjon der at man bare kan renske alt innholdet, eller må man begynne fra scratch, liksom? Det finnes, det går sikkert an å gjøre dette på lurere måter enn det jeg gjorde, men jeg har bare slettet den, så det vet jeg ikke. Ja, ja. Whatever. Twitter, Twitter er et giftig sted for alle som har surret seg inn der en nattestime. Det kan i hvert fall være det, ja. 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 Nå skal vi hoppe tilbake til, når var det Reset dukket opp på radaren din sånn jobbmessig, og hva forhold hadde du til Reset i det det startet opp og var en konkurrent? Ja, så jeg tenkte vel aldri på Reset direkte som en konkurrent. En ny aktør, kanskje? En ny aktør, ja. Jeg synes det hadde startet opp. Jeg hadde fått et lite nyss om at det var noe som var på gang, men ikke helt var. Så da det startet opp, så var det interessant. Jeg skrev også noen artikler helt i startfasen. Og så holdt jeg en slags kontakt med Reset, og da Helge Lurås. Hvordan har du møtt han da? Nei, jeg kjente ham litt fra før. Jeg hadde intervjuet ham og deltatt i noen debatter med ham. Uten at vi har aldri vært sånn omgangsvenner eller noe sånt, altså. Men jeg kjente ham litt. Så var det litt frem og tilbake, egentlig. Det var snakk om å jobbe der allerede fra starten av, men så falt jeg litt i fisk, og de fikk inn de pengene de hadde sett for seg, slik jeg forstod det da. Og så ble det da en mulighet i 2019, og da var jeg litt sånn, ja, da var jeg motivert for det. Så det var 2019 du begynte? Jeg føles mye lenger. Jeg trodde du hadde vært det mye lenger. Det er fordi at det siste året har føltes så innmari langt, tenker jeg, for alle sammen. Ja, ja. Apropos tilbakemelding og sånt, da må det ha vært en del som har hevet øynbryn og lurt på liksom, hvorfor gjør du det, og fikk mye pushback på det redan med. Ja, og jeg har vært veldig tydelig nå når jeg nå går ut, at jeg ser jo ikke på meg selv som noe offer. I så fall så er jeg på en måte offer for meg selv og mitt eget grep, og ikke for andres grep. På den måten at jeg ble tydelig advart, ikke bare fra folk som på en måte er i de etablerte mediene, men også fra venner og kjente som jeg deler ståsted med. Noen kjente folk, eller? Det kan det sikkert ha vært. Og det var jo også sånn at jeg gjorde det veldig i stor grad av liksom, de samme grunnene som jeg snakket om i stad, samme type motivasjon, at jeg likte å være kontroversiell, og at det var litt sånn en følelse av å hoppe inn i noe for å se hva som skjer, at det virket spennende og gøy. Og så var det også en motivasjon
for en tanke om, og det var nok sikkert veldig naivt, men det var en tanke om at de ikke kan ta dette mediet som fremstod som litt useriøst, men samtidig med noen proffe flinke folk, og ta det fra å være en aktør som hadde litt sånn dårlig omdømme, ble sett på som en høyere populistisk aktør, mer enn et medie, og gjøre det mer til en vanlig nettavis. Fortsatt en alternativ nettavis, men en mindre kontroversiell nettavis. Det var motivasjonen. Og så må jeg jo innrømme at jeg så veldig, veldig raskt at det kom til å bli veldig, veldig vanskelig. Ja. Var det en visjon, eller var det et prosjekt du lagde for deg selv med liksom hva du skulle utrette der, eller var det så på en forventning at du skulle gjøre det også? Det var min tydelige oppfatning at det var forventningen før jeg gikk inn i Reset. At det var det jeg ble forespeilet, men det ble aldri på en måte kontraktfestet eller noe sånt. Men det var min tydelige oppfatning var at det var det som var mandatet, og noe av dette gikk for så vidt også greit. Altså det å profesjonalisere organisasjonen på den måten at vi klarte å etablere noen, og det har jo Helge Lurås også snakket om nå etter at jeg har sluttet, at vi etablerte noen rutiner som å forsøke å søke tilsvar samtidig i møtegåelse, noe bedre faktakontroll, noe bedre rutiner for publisering, slike ting. Det fikk vi til en viss grad til, og så ble det fortsatt gjort mange feil, men det er på en måte ikke, det er ikke her, det er ikke her skoen har trykket for Reset de siste årene. De siste to årene hvor jeg har jobbet her, det har vært mer andre ting som har vært problematisk. Da. Som hva da? Nei, det er jo særlig at man har gjentatte ganger sluppet til eksterne aktører, altså meningsinnlegg, som har en ganske sånn voldsom retorikk. En del av meningsinnhold som det er tvilsomt kan kalles rasistisk, kanskje noen ganger også grenser mot høyre ekstremt. Og det har dessverre gjentatt seg. Det har på en måte blitt ryddet opp, og så har det skjedd igjen. Og ryddet opp, og så har det skjedd igjen. Og så har jeg sagt før, og jeg sier det gjerne igjen, at dette lot jeg på en måte skje. Jeg kunne ha grepet inn mange flere ganger enn det jeg gjorde. Jeg grep inn noen få ganger, og vi hadde noen runder på det, men så skjedde det på nytt og på nytt, og jeg protesterte aldri sterkt nok. Jeg sa ikke fra tydelig nok, dette kunne jeg ha gjort noe med, og jeg gjorde det ikke, og det beklager jeg. Hva ligger det i det arbeidet, at det er sånn også, eller hva er oppgaven, tenker du, som en nyhetsaktør, når du får inn sånne leserinnlegg på mail eller og sånt, at er det første diskusjon, er det greit at det er anonymt, hva synes vi om innholdet, skal vi redigere det ned, hvordan fungerer den prosessen der fra det kommer inn til det går ut? Jeg kan jo snakke om hvordan det bør være. Ja, det sånn, hvordan det var også. Ideelt, hvordan det var, jeg har ikke hatt så mye direkte med disse tingene å gjøre, så det er vanskelig for meg å kommentere. Men i en redaksjon så bør man, det er ikke praktisk mulig at man sitter og diskuterer publisering med andre av alle innlegg, men man bør diskutere det som er kontroversielt, det som man vet vil skape stor oppmerksomhet, og gå en ekstra runde. Man bør generelt ta seg tid til å sjekke at det ikke er åpen. Man kan aldri drive faktakontroll på samme måte som i en nyhetsartikkel med eksterne debattinnlegg, men man må sjekke at vedkommende bruker kilder, og at man har en, at man forholder seg til fakta. Det har man åpenbart ikke gjort i Reset. Det sier jo også faktisk Helge Lurås selv i en podcast som ble publisert i forrige uke, når det gjelder klima. Da. Og man bør redigere til en viss grad i hvert fall. Gi de som skriver tilbakemeldinger. Generelt er det jo også en utgjeng at det er en, på en måte generelt er jo også anonymitet en utgjeng, men jeg har samtidig forståelse for at det er vanskelig for folk å skrive under fullt navn i en, et medie som Reset. Ja, samtidig så på en måte det der med å liksom oppfordre også folk til å liksom ta
ta steget ut, da. Jeg skal være med I samfunnsdebatten, så må man bli litt møkkete på hendene og stå med navnet sitt og stå for det man sier, at det sånn skummet på et eller annet tidspunkt, og så bare sånn I sånn tverrfag, eller skal vi si tverrpolitisk, eller tverrpressefag, mellom alle nyhetsstedene og si at anonyme, vi styrer unna det her, altså nye, anonyme innlegg og kommentarer, altså, for det litt sånn, jeg synes det litt sånn pussy, og spesielt det sånn, man kan jo godt ha tillit til at type NRK VG ikke koker opp, liksom at en eller annen redaktør eller noen I systemet koker opp et leserinnlegg og sender etter seg selv selvfølgelig, så har man jo litt høyere til at det et litt nyere nettsted med færre ansatte, mindre gjennomsiktighet og mindre, skal vi si, ja, færre, liksom, sterkere filtre hvor ting kommer gjennom, så blir det sånn, den troverdigheten der, liksom, man går inn litt med sånn skeptisk inngang på det. Det helt klart at disse debattinnleggene har ikke bidratt til å styrke Resets troverdighet. Det har nok skapt et kjerne, bidrag til å skape et sånt kjernepublikum som føler seg hjemme der. Og så går det sikkert som en helvete på sosiale medier de sakene her også? Ja, noen ganger gjør det det. Det varierer veldig, hva som leses mye og lite. Men noen av disse sakene leses veldig mye. Men så skal det også sies at det har blitt produsert tekster også fra redaksjonen som har vært under beltestedet, og jeg har selv skrevet sånne tekster. Som er da fra, signert en journalist, eller som type redaksjonen skriver? Nei, begge deler, men hovedsakelig signerte artikler jeg tenker på nå. Og det litt ja, det litt det litt når man får det på avstand litt sånn rart å tenke på, ekkelt å tenke på hvor lett man lar seg dra inn I en sånn boble hvor ting man kanskje tidligere ikke ville tenkt var greit plutselig ok altså. Ja. Det lett fra utsiden å kritisere det, for eksempel med en gang man I et sånt, og det har jo sånn, alle sånne der psykologiske undersøkelser, å være den ene som står da mot mot, liksom, mot konsensus I gruppa ganske tøft altså. Og det sånn og jeg vet ikke om du opplever det samme at, men av og til så må man også velge hvilke kamper man tar, man kan ikke være I som opposisjon eller være den ene gruppa som støtter hver eneste gang for da, da man da sier klart. Man litt til seg selv at man på feil sted også det klart det, og det begynte sikkert sånn at jeg tenkte at nå skal jeg gjøre dette her først og så får vi se og så viste det seg at det var andre ting det var vanskeligere å gjøre noe med og samtidig var det sånn at jeg var jo Jeg opplevde jo at jeg var på en måte som redaksjonssjef I Reset, da, I kraft av rollen min, konstant under angrep. Det var kritikk hele tiden, og det synes jo jeg åpenbart var veldig, veldig gøy. Så jeg brukte fryktelig mye tid på det, alt for mye tid. Så det ble på en måte, det preget hele rollen min. Det klart at når man konstant under angrep, og liksom, den føler seg som den store stygge ulven, så blir man veldig preget av det, og man går I forsvarsposisjon, i stedet for å reflektere over hva det vi faktisk driver med. Altså, de der under beltestedet, som du sa, så hva mener du med det? Altså, var det som type at man herja med personer, eller at man liksom... du kjente det på samvittighet etterpå, sånn, faen, dette her var jo litt... Jeg har kjent på det når jeg har sett ting I etterkant. Så har jeg tenkt sånn, hva I all verden var det jeg tenkte her? Jeg nevnte et eksempel på podcasten til Medie 24, jeg kan gjenta den nå, for det et godt eksempel. Det var altså, da det var alle disse sakene om Trond Giske og hun Sofie, som han da angivelig hadde forsøkt å sjekke opp på Bar Vulkan, som ble gjort til en veldig stor sak I VG. Så var jo en av journalistene som skrev om dette, var jo Lars Joachim Skarvøy, som senere måtte gå da, fra VG. Og det var mange gode grunner til å kritisere VG I denne konkrete saken. Men så ble det også, ikke bare hos I Reset, men også andre steder, gjort en litt sånn større sånn oppvask og oppgjør med MeToo. Jeg benyttet anledningen til å skrive en del ganske krasse saker da, om Lars Joachim Skarvøy, som jeg jo kjente litt fra VG, og hvor jeg kalte ham blant annet VGs blodhund. Og det var åpenbart en veldig usaklig karakteristikk, men generelt var også denne dekningen da, av denne delen av Giske-saken fra min hånd preget av uetterrettelighet, dårlig faktakontroll,
og veldig tendensiøse vinklinger og omtaler av enkeltpersoner. Som jeg I dag, når jeg leser disse sakene, så skjønner jeg virkelig ikke helt hva det var jeg tenkte på. Jeg vet hvordan jeg på en måte resonerte, men det likevel vanskelig å forstå at resultatet ble sånn. Og dette har jeg da, som jeg sa også I Medie 24, da, beklaget overfor denne journalisten, og så det sikkert andre jeg burde ha beklaget overfor. Og generelt så det jo litt sånn også at mange av disse sakene, nyhetsartiklene I Reset har vært veldig personfokuserte, og selv om man kanskje isolert sett ikke alltid skriver noe som under beltestedet, så dreier det seg ofte om relativt ukjente, mindre profilerte personer, som kan oppleve det som litt sånn voldsomt å få en sånn type omtale av seg selv i et såpass kontroversielt medie og med et så aggressivt kommentarfelt, og hvor debattene da flyter over I sosiale medier. Og særlig når det gjentar seg, og det blir mange artikler, så kan det bli vanskelig for mange. Det har jeg vært klar over, men jeg har kanskje ikke tatt det helt innover meg. Det liksom litt sånn to forskjellige spilleregler, at hvis man gjerne søker oppmerksomhet og veldig mye I offentligheten, så det noen andre spilleregler for deg som gjelder når det kommer til kritikk og eksponering, men når du liksom en anonym, vanlig person som ikke har søkt oppmerksomhet, men havner I noe, så skal man være veldig varsom. Ja, og kanskje søke og snakke med vedkommende først, for eksempel. Men så det også sånn at også med mer omtalt kjente personer, så det klart at når det personer som da har et politisk utgangspunkt som veldig langt fra det reses-lesere står for, og omtalen vinkles på en måte hvor det helt åpenbart at man skal liksom skjønne hvordan man tenker seg at leserne vil reagere, så kan den typen omtale være en belastning, og det gjelder selvfølgelig spesielt når personer har en minoritetsbakgrunn, at det kan være litt, det kan bidra til et sånn ekstra trøkk da, rundt deg som enkeltperson, selv om man en kjent politiker, for eksempel. Så det ansvaret mener jeg kanskje gjelder egentlig litt uansett, og for min del så det sånn at jeg har nok ikke helt jeg har vært og opptatt av at vi skal ha en saklig og åpen innvandringsdebatt, men det jeg ikke har tatt på alvor, det det ansvaret vi som ønsker en relativt streng innvandringspolitikk også har. Altså vi må tenke oss om hvordan det vi omtaler andre mennesker, og klare å diskutere sak, og ikke bruke en retorikk hvor det virker som om vi omtaler enkeltpersoner som et problem, for da går det fryktelig fort skjei. Så det har jeg brukt tid på å forstå, altså. Holde det makro, med andre ord. Hvis jeg kan nevne et eksempel, da. Ja. Så hadde jeg en middag med en ung mann fra Syria, som bor her I Norge, som har kom som flyktning, selvfølgelig heldig. Mange som ikke får den muligheten han får. For noen år siden har bodd I Nord-Norge, bodde på øst, litt sånn på rundt Kongsvinger Elverum, og bor nå I Oslo. Har jobb, klarer seg fint. Ung, oppegående fyr, har deltok I revolusjonen mot Assad-regimet, har forferdelige historier å fortelle. Helt åpenbart at han har en bakgrunn som gjør at han har krav for beskyttelse. Helt åpenbart også at det mange som han som ikke har fått den muligheten. Så her det paradokser I asylsystemet. Men altså, da jeg satt og snakket med ham, tenkte jeg på at I måte, de alternative mediene, blant leserne, blant de som skriver der, så det mange som tenker på ham som enkeltperson som et problem. At på en måte han I seg selv, og det at han her, hans eksistens på en måte på gata her I Oslo, at det et problem. Det en litt sånn vanskelig tanke. Og når du tar det innover deg, så synes jeg det en vanskelig tanke å forsone seg med, egentlig. Ja, litt tøft, egentlig, å tenke på. Fordi du føler at du var bidragsyteren til det? Eller med på tilrettelegge for det, I hvert fall. Ja. Så var det altså det denne, skal vi si, koronapausen, eller var det her noe som på en måte kom til deg, liksom, sagt med sikkert, eller lå ulma der hele tiden, at det en samvittighet som ligger og... Det lå nok
det var nok sånn at jeg helt egentlig ganske sånn umiddelbart forsto at dette kom til å bli veldig, veldig vanskelig. At det ikke kom til å være noen enkel jobb å gjøre de tingene jeg hadde satt meg for. Men så fortrengte jeg det ganske sånn effektivt gjennom å delta i disse først og fremst gjennom på en måte å delta i sånne eksterne offentlige debatter. Både i sosiale medier og i mediene. I den større offentligheten. Mm. Så det tok oppmerksomheten min, og det var noe jeg likte å gjøre. Og så kom jo korona. Og da var det som vi snakket om i stedet, at det var som et sånn lys ble slukket, og det kom ikke på igjen. All oppmerksomheten rundt disse kontroversielle spørsmålene i norsk offentlighet, som klima, som innvandring, forsvant. Det var ikke lenger av interesse. Og selv om interessen for korona og i mediene generelt droppet ganske fort, så kom ikke på en måte denne sterke polariseringen tilbake. Og også interessen rundt reset ble borte. Jeg var vant til at det ringte journalister ukentlig. De sluttet å ringe. De begynte aldri å ringe igjen. Det var på en måte ikke... Det ser vi fortsatt. Det er ikke den samme interessen rundt det her som det var før. Og det er mange, det er lett å forstå hvorfor det er sånn, at når man er i en krise så er det andre ting som fremstår som viktige, og folk er mer opptatt av å holde sammen og ikke skape splittelse og så videre, men det ble en anledning til å tenke seg om for min del, og jeg fikk mye tid til det. Samtidig så begynte jeg etter hvert også å snakke med mer. Det er ikke sånn at jeg overhovedet ikke hadde gjort det, men jeg begynte å snakke mer med mennesker som var, hadde andre politiske ståsted enn meg i denne perioden, og som stilte spørsmål som jeg etter hvert syntes det var vanskelig å svare godt på. Jeg merket at her jeg klarer å kvittere ut, men jeg har ikke egentlig gode svar. Og da ble det etter hvert ganske vrient, altså, for da begynte jeg å føle at nå er jeg på, at det jeg gjør er helt på akkord med meg selv, at jeg ikke lenger står helt for det verdigrunnlaget, eller de metodene Reset var bygget på, og da ble det vanskelig. Jeg tror det er ikke mange skal kjenne seg enig i både det som har skjedd de siste to årene, på godt og vondt, da, at det der å få et brudd i rutinene sine, og du snakket om den bobla i stedet, og alle har sine egne bobler, sånn, om det er gjerne på en måte med jobb og de interesser man har, så er man liksom inne i et sånn en flyt da, hvor det sjelden kommer noe sånn uten påvirkninger utenfra, og det var mye motivasjon for en podcast min å starte opp her, sånn snakk med folk som er generelt smartere, men jeg kan ting som ikke jeg kan, så får liksom litt input i livet da, for liksom det var bare samme om igjen, og liksom, hva er det som egentlig skjer? Kan man sikkert kalle det alt mulig 40-årskriser og alt mulig sånn, men det er jo det er litt sånn det der velsignelsen å få et brudd i rutinene gjør at du også, ikke bare sånn, folk er jo selvkritisk til seg selv i nuet, sånn der, faen hva gjorde jeg nå, og dette var flaut, og jeg var ikke flink, men så er det en annen type selvkritisk sak også, når du kommer liksom ut av bobla og ser liksom på deg selv, bare sånn, litt sånn som med deg, når du får litt distanse til ting, bare sånn, hva er det egentlig jeg jobber med her, hva er det egentlig jeg holder på med, er det, gjør det her meg glad og fornøyd, det er veldig mange som på en måte har gjort den oppdagelsen, tror jeg, i spesielt de siste to årene med de brudd i rutine da, det er med liksom en ny form for selvkritikk som gjør at man kanskje ser litt lengre frem på et eller annet vis. Ja, eller jeg vet ikke om jeg har vært så flink til å se lengre frem. Og jeg hørte på en podcast om trening hvor de snakker om terskel, nå spor jeg helt fullstendig av, men de snakket om terskeltrening, hvis jeg sier det noe, altså at man skal trene litt sånn hardt, men ikke alt for hardt. Okay. Og hvor man snakker om hvordan man får en bedre terskel, da, utvikler terskel, som er liksom den intensiteten du kan ligge på i en times tid. Og typ smerteterskel. Ja, liksom, altså, hvis du, la oss si at du, jeg kan løpe, jeg har ganske sånn høy makspuls, så jeg kan løpe på kanskje rundt 180 i puls da, i en times tid. Og da er det den farten i det jeg lar ligge på. Hvis du da forestiller deg at du løper på en bane for eksempel, som er min terskel. Et eller annet sted mellom 175 og 180 i puls. Og de snakket om at du skal
ska inte liksom du ska inte träna för att liksom pusha den pulsen, du ska på något sätt pusha den tärskeln, du ska dytta den föran dig. Mm. Så tror jag kanske det är lite med livet också att man jag tror inte det kommer så mycket gott ut av att jag sitter och tänker varför för min del av att sitta och tänka vad ska jag göra om 10 år? Var är jag då? För erfarenhetsmässigt är det fruktligt vanskligt att planlägga, men man kan kanske liksom pusha lite gode liksom vad är det som gör livet bra att leva? Vad är det som gör att du har det bra? Lite sån föran där med att försöka göra de tingene, de riktiga tingene. Om det är att inte se på TV men eller läsa en bok eller om det är att träna mer eller om det är att vara mer social, men att på något sätt vara koncentrera sig om de tingene, och det blev väl efter vart I løpet av våren da, I år veldig åpenbart at reset ikke var en av de tingene for meg, det ble veldig vanskelig Det var litt rart liksom. Det var også en oppdagelse også, at når du så inne I det og så lojal og tro mot jobben og visjonen og det du skal gjøre at det vanskelig å komme den indre kritikken på når du står I det Ja, samtidig så det klart at jeg hadde et litt annet utgangspunkt enn mange av de som har generelt jobber eller skriver for alternative medier. Jeg aldri helt... Jeg har nok vært sint, men jeg har aldri likevel helt identifisert meg med disse som så fryktelig generelt negative til samfunnsutviklingen. På en måte, det veldig mange som søker til disse mediene som veldig sånn overbevist om at verden går til helvete. Og det har vel ikke jeg vært... Og så var det jo sånn at men så var det jo også sånn at for meg da utover så skjønte jeg vel etter hvert at jeg har ikke vært fornøyd jeg har ikke hatt, egentlig hatt det bra og at det har vært underliggende ting jeg ikke har helt tatt tak I da så mens jeg jobbet I Reset og sikkert også før det Jeg jo litt for gæren på å komme alt. Jeg alltid å skli inn en eller annen Nassim Taleb-referans I podcasten her, og gjør det jo meg I dag også, men jeg kom til å tenke på, han har vel en saying hvor at hvis jobben din dikterer etikken din, så på en måte står ligningen feil, det bør være heller omvendt, at liksom etikken definerer jobben din. Mm. At du liksom, ikke går på akkord med egen moral og etikk, da, og det jo kanskje litt det Tror du mange kjenner på jobben sin? Absolutt, og for meg sikkert også ting som jeg gjorde før jeg begynte å jobbe I Reset også, som på en måte var, det kan nok der og da ha vært godt ment, men jeg gjorde det kanskje likevel av feil grunner. Ja, at det var mer for å få oppmerksomhet. Hva tror du det? Jeg tror nok det, selv om motivasjonen, det kan ha vært gode motiver også, men det var hele tiden kanskje, eller ofte, litt for ofte blandet inn et sånn ønske om å være kontroversiell. Ja, ikke sant? Det liksom ultimate fuck you move, liksom godt reset. Ja, ikke sant? Det var på en måte den kulminerte med det da, men det startet lenge før. Jeg ser jo at selv om dette har vært gøy, så igjen så har det på en måte kanskje ikke alltid bidratt. Det har kanskje hverken gjort verden til et bedre sted. Det noe litt sånn, det noe så som så. Jeg tror ikke jeg har så stor innflytelse på det uansett. Jeg bare en enkelt person. Men det har nok heller ikke bidratt til at jeg på en måte har hatt det bra med meg selv, da, og stå I disse aller mest kontroversielle debattene. Men tror du, samtidig som du sa at du likte det, og på en måte så ble dradd mot det, men blir du sånn sakte utbrent på det, eller tror du sånn der at du brenner? Det litt dop, ikke sant? Altså, ja. Du blir avhengig av å få det, og da må du ha mer av det, og da må du gjøre noe som på en måte mer oppsiktsvekkende. Eller dopamin. Ja, du får en sånn, altså jeg får helt tydelig, det en helt åpenbar sånn dopaminfølelse av å være I disse debattene. Og så, igjen for å trekke inn korona og trening da, så det klart at det mange ting som skjedde, men en av de tingene som også skjedde var jo at det var mindre debatter og mer trening, så da trening gir jo mye av den samme effekten. Du liksom pusher, enten du trener hardt og liksom får dopamin inn på den måten, eller at du gjør noe som gøy og spennende, da, som å sykle sti, eller å
slalom sånne type ting, så får du en dopaminfølelse på en annen måte. Da, det er sånn folk som har vært sånn jævlig hardt, sånn, enten sånn ekstremt tunge rusmisbrukere og sånt, da er jo sånn der, altså, begynner gjerne med ultraløping, og folk som har vært jævlig langt nede, så er det utrolig mange historier som faller, som er sånn fellesnevnere, at de begynner med sånn ekstrem, skal vi si, selvrealisering, bevise noe overfor seg selv, eller kanskje erstatte det suget med noe, med et annet sug da, som er litt sunnere karakter. Ja, samtidig er jeg litt bevisst på det, fordi jeg leste, kanskje du har lest en samme bok, jeg husker ikke hva den heter, men det var en amerikaner, en veldig sånn amerikansk ultraløperbok, en fyr som har så sinnssykt tunge rusproblemer, da, som han likevel klarte å liksom kombinere med en viss livsstil. Men han er virkelig langt inne i det, og så slutter han å ruse seg og begynner med ultraløping. Men det er helt åpenbart i boka, da, at han aldri helt klart å finne ut av de grunnleggende årsakene til at han søkte mot rus. Mm. Han har på en måte bare bruker ultraløping som et substitutt. Mm. Så jeg tror heller ikke at trening er noen sånn quick fix, men det er helt klart at det at jeg da på en måte fikk disse liksom grunnleggende behovene tilfredsstilt på en annen måte, gjorde at jeg, det å være i disse debattene etter hvert også ble mindre viktig. Da. Det er jo sunnestegn da. For det er jo, du brenner deg ut av sånn kronisk stress. Det er jo det som på en måte stressfaktoren er litt det samme, og gevinsten kan minne litt om hverandre, men den treningen er mye mer intens enn kanskje sånt sitte på Twitter hele natta eller være med i en debatt og forberede seg til det. Det er ganske, det sliter jo på kropp og huet helt klart da. Det gjør jo det, og begge trening også kan slite litt på kropp og hodet, men det, stort sett så gjør det deg jo sunnere da. Men da, på et tidspunkt også, så går du da ut i sykemelding? Jeg ble sykemeldt, hadde ikke egentlig noe ønske om det, men ble overtalt av en lege til å sykemelde meg i juni i år, og da var jeg virkelig langt nede. Altså. I juni? Ja. Men var det sånn, ble liksom ytre eksterne personer sånn utenfor jobb og nære relasjoner som var sånn, du virkelig tar en pause, liksom. Folk så det på deg, var det? Bortsett fra en person, så tror jeg ikke det var så mange som skjønte hva som skjedde. Men det var noen ting som skjedde i privatlivet mitt som var vanskelig, uten at jeg har lyst til å snakke detaljert om det, men som var veldig tungt, og som liksom traff meg. Og samtidig hadde jeg da en erkjent da, at denne jobben jeg har, og det på en måte, den rollen, ikke bare jobb, men det var jo hele rollen min, det var jo hele meg. Det gikk ikke an å skille liksom privatpersonen Lars fra den offentlige redaksjonssjefen Lars Akerhaug. Uansett hvor jeg var og i alle sammenhenger, så var det det folk ville tenke om meg. Og at når jeg ikke lenger var komfortabel med det, så var det veldig, veldig vanskelig. Ble diagnostisert som deprimert, til dels alvorlig deprimert. Det var ganske tøft, ganske tungt en periode. Når du hørte de ordene der, var det sånn, eller var det, åja? Nei, jeg hadde vel skjønt det selv da. Ja. Jeg hadde tatt alle disse selvtestene og så hvordan det så ut. Og jeg tenker vel kanskje at noe av det hadde ligget der før også, uten at jeg helt hadde tatt det på alvor. Med et sånn tungsinn da, og et mørke kanskje. Men så slo det veldig hardt inn da. Så når det ble sagt høyt? Ja, og på grunn av alle disse tingene som skjedde samtidig. Hadde det ene bare skjedd, så hadde det sikkert kanskje ikke sluttet en gang. Hadde det liksom kun vært noe privat, og hadde heller slått en vanlig jobb, så hadde det sikkert gått greit. Men når alle disse tingene skjedde på en gang, så var det var vanskelig, og det var ikke lett å få hjelp. Og det var tungt, altså. Og det er skremmende, synes jeg, når du har det litt på avstand. Jeg jobber fortsatt med noen av disse tingene, men når du har det litt mer på avstand, så var det skremmende hvor fort man kan gå fra å fungere relativt normalt til å bli virkelig, virkelig syk. Altså. Ja. Jeg vet for lite om depresjon, annet at jeg har lest det sånn, gjerne sånn i populær populærkultur, men altså type artikler, enkle forklare psykologer, at liksom for å skille mellom denne hverdagsdepresjonen, sånn type være litt deppa til den ekte depresjonen, er at du ikke greier å se glede i noe som helst i hverdagen. Er det en nøyaktig beskrivelse? Ja, det ble ikke gøy å trene lenger, for eksempel. Og det var vanskelig å... Så selv de tingene jeg på en måte hadde brukt for å liksom trøste meg litt, holdt det på å si,
Jeg ga ikke så mye mening lenger. Jeg gjennomførte det likevel da. Så jeg gjorde på en måte ting riktig. Jeg gjorde de tingene legen sa jeg skulle gjøre. Være i fysisk aktivitet, trene, være ute, alle de tingene der. Og det hjalp selvfølgelig. Men det også, i tillegg til det, også veldig vanskelig. Det var veldig vanskelig å se noen utvei. Å se at det gikk an å gjøre endringer. Og at det var mulig. Det er vel først og fremst det som har forandret seg nå da, i høst. At jeg ser det tydeligere, at det går an å gjøre ting på en annen måte. Ja, gjorde du noen spesielle grep da? Fant du ut av det selv, eller noe... Altså det er det som er at du, beklager noen bråker litt, det er det som er at du får ikke, i en sånn situasjon så er det ikke så fryktelig lett å få hjelp. Fordi jeg har på en måte brukt offentlig helsevesen til sånne type ting før. Mm. Da har det vært mer som planlagt at jeg har hatt konkrete issues, jeg har ting da, som jeg ønsker å ta opp og snakke med noen om. Ja. Da har jeg opplevd å få ganske god hjelp. Men når du står der og er litt sånn mer akutt, så er det på en måte enten å snakke med en eller annen person med sosionombakgrunn i kommunen, som man kan få veldig mye eller veldig lite ut av. Det er litt sånn personavhengig, men det er også litt bingo. Ellers så er det å bli lagt inn. Utover det så har du jo egentlig bare legen din. Så du er litt sånn prisgitt å ha, for min del i hvert fall, er du prisgitt å ha en god lege. Men jeg har måttet jobbe med disse tingene selv, i all hovedsak. Jeg har selvfølgelig hatt noen jeg har snakket med, men jeg måtte jobbe meg gjennom det selv, ja. Mm. Hva er det som var, når du ser tilbake på siste månedene, hva er det som har fungert bra da, for deg? Det som fungerer er jo, det er jo ikke noe hokus pokus her, det er jo de kjedelige tingene. Mm. Ha litt rutiner. Være i aktivitet, fysisk aktivitet, være ute. Gjøre sånne type ting. Mm. Er det liksom som med mennesker i relasjoner, at det tar jævlig lang tid å bygge opp noe, liksom et fundament, og så er det jævlig kort tid å rive det ned? Liksom. På sett og vis at det tar veldig lang tid, og at man kan ikke dekke, som du sier, det er ikke noe quick fixes her. Nei, det er i hvert fall ikke noe quick fix, og jeg tenker at de tingene jeg måtte jobbe med i sommer, må jeg fortsette å jobbe med. Det er ikke noe som forsvinner sånn helt, det er ikke noe som bare kan skrus av. Men vurderte du ikke snakke om det, eller? For du sier jo, jeg vet ikke hvor mange du andre har snakket med deg om noe sånt. Jeg har nesten ikke snakket med noen om det. Nei. Så bortsett fra noen veldig nære venner. Ikke så detaljert i hvert fall, men det er jo mange som har skjønt at noe var galt. Så jeg snakker om det, fordi jeg tenker at det bør være greit å prate om det. Mm. Nå ble det jo kjent at jeg har vært sykemeldt, så da tenkte jeg at i et sånt format som dette, så er det en ok ting å, og vi har litt tid da, så er det en ok ting å si litt om. Mm. Mm. Når du gikk inn i sykemelding for eksempel, hva gjorde du da? Var det første ting du gjorde da? Var det liksom å prøve å bygge det opp igjen? Eller? Ja, det var egentlig jo, altså det er vanskelig å huske hva jeg gjorde akkurat da, det var veldig vanskelig altså. Mm. Men jeg, dette skjedde jo heldigvis samtidig med at samfunnet åpnet seg litt mer opp, så jeg anstrengte meg for å være sosial, og delta på litt aktiviteter og sånn som jeg visste jeg trivdes med. Så det hjalp. Må du gjøre noe sånt, slags rollespill ut av deg, eller er du da liksom sånn lavmelt nedtonet, eller prøver du liksom at du føler at du må spille litt sånn? Jeg er jo sånn at jeg ofte fungerer best i små grupper, så jeg føler jo uansett at når jeg er i litt sånn større sammenhenger, så er det alltid litt rollespill. Ja. Jeg er ikke så god til sånn mingling og sånn, men jo helt klart sånn at jeg måtte ta meg litt sammen og ta på en maske, ja. og heldigvis på en måte så var det også mye folk jeg ikke kjente for, som jeg hadde truffet tidligere da, som jeg ble kjent med i sommer og høst, så det gjør det på en måte litt lettere, for da må du, og det hjelper nok litt også det å, når du har det sånn da, og ta deg litt sammen og prøve å være den beste utgaven av deg selv, for da ser du at jeg kan jo faktisk være en ganske ok fyr, eller person da. Mm. Jeg er ganske spørst, for jeg har også sånne i ekstremt tunge perioder, altså fant ut at den fotballen, spesielt i 45 minutter jeg spilte i Nydalen, de gangene jeg har vært sånn ekstremt langt nede, så er det jo sånn, da er det sånn, yes, så deilig å ha en time uten å gå liksom og ha vondt i magen, eller... Mm. Går liksom og stresser med liksom det man går og tenker på hele tiden da, ja. Og så bare sånn, fy faen, det var ganske digg, ja.
Og så kommer det selvfølgelig snikker tilbake, men det hele tiden den der påminnelsen om at som jeg ser for meg som folk som har opplevd de verste som man kan oppleve som foreldre eller person gjennom livet, at liksom den der streben etter å skjønne at man kommer over ting. Mm. Selv de verste tingene er det mulig å komme over. Da. Mm. Selv om jeg for eksempel mine verste Marit, så er jeg sånn usikker på hvordan jeg ville i mitt sånt mitt huvud hvor jeg spinner så helt vilt rundt med scenarier på om hva måtte vi satt der, liksom, kom jeg tilbake til livet hvis det her hadde skjedd, så jeg usikker på om jeg hadde hatt styrken til det, men det er jo færreste som vet, for man plutselig står oppe i det. Ja, nei, det vet man jo virkelig ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal si om det heller. Jeg tror at det er mange som kan, det er åpenbart folk som har vært i mye vanskeligere livssituasjoner enn meg, og som har klart å komme seg ut av det. Så, men det hjelper å gjøre det. Altså, det er, hjelper å gjøre, det var på en måte, jeg følte meg nok veldig alene, og jeg føler vel at jeg har vært ganske alene om det også, med noen få unntak. Noen få veldig gode venner, så har jeg måttet gjøre liksom jobben selv. Men det hjelper å gjøre som legen sier. Altså det hjelper å gjøre de tingene, vær sosial med folk du får overskudd og føler deg bra med, og velge vekk de du gjør som føler deg, gjør at du føler deg dårlig. Og vær ute i naturen, det er en, det funker mye bedre enn medisiner og alt mulig annet. Altså. Mm. Jeg må bare si hvis jeg går over streken med, sånn der, nei, det går bra. Med selvmordstanker og sånt, er det altså noe som på en måte kommer i kjølvannet av en tung depresjon? Jeg tror at alle som er så langt ned som jeg har, vil tenke de tankene. Men jeg har nok aldri på en måte vurdert det konkret. Det har litt å gjøre med at jeg har barn. Og jeg vet ikke helt hvordan jeg ville taklet det om jeg ikke hadde hatt det. Det er også litt skremmende å tenke på. Ja. Mm. Helt klart, det er jo... Ja, det kommer jo inn i ligningen på en ganske tungt vis, ja. Så det har jo vært en hjelp da, på en måte. Og også det at du har barn gjør at du har en del av livet ditt hvor du er nødt til å ta deg sammen og være pappa. Og ikke bare være deg selv med dine egne tanker. Hvordan var det da? For liksom, det er jo å ikke gi noe av mørket og tyngden av det her inni deres liv. Altså ikke få noe av det, at bare gi det beste. Barn vil merke at noe er gærent. Eller da? De er ikke dumme. Hvor gammel er det? Jeg har ikke lyst til å gå på skole. Ja. Men barn kommer til å skjønne at noe er galt. Det hjelper å snakke om det også. Men jeg var jo aldri på en måte der at jeg ikke fungerte som far eller omsorgsperson. Og jeg klarte det, og jeg tror det hjalp også. Ja. Det er litt sånn som trening og andre ting, at det hjelper. For du er nødt til å ta deg sammen. Sammen som at du liksom står opp hver dag og tar på deg klær og gjør sånne type ting. Ja. Så hvordan er det i dag, for eksempel? Altså, hvordan er det akkurat nå? Er det i forhold til at det var på det mørkeste? Jeg har det mye bedre nå. Det er det flere grunner til. Men jeg har bra folk rundt meg, og jeg føler at selv om jeg på en måte ved å slutte i reset kaster meg litt sånn ut i noe som er ukjent, jeg vet ikke hva som dukker opp, så vet jeg at det kommer til å gå greit. Og da føler jeg meg ganske trygg på det, altså. Ja. Så du har ikke noe sånn... Du vurderte aldri å gå tilbake igjen til jobben, eller prøve igjen å fortsette? Eller? Det har vært en viss dialog. Jeg har ikke lyst til å gå i detaljer, men det har vært en viss dialog med folk med tilknytning til reset etter at jeg ble sykemeldt, uten at jeg har ført til noe. Og så har det vært sånn at jeg har vært ganske tydelig overfor personer med tilknytning til reset da, om at jeg ikke lenger føler at jeg kan stå inne for de metodene jeg oppfatter at vi har brukt, og at jeg ikke lenger heller kan innestå for produktet, kvaliteten på produktet. Så er det også enkelte verdispørsmål jeg har endret litt mening. Ikke noe sånn drastisk, men litt. Og alt dette i kombinasjon hadde gjort det veldig vanskelig uten en større snuoperasjon for dette mediet, og det har jeg ikke oppfattet at det har vært noe villig til å gjøre. Hvordan har kjemien vært med Helge Lure også? Har dere hatt god kjemi? Og, eller,
Har du hatt liksom noen gode krangler og sånt oppi nå? Vi har ikke kranglet noe særlig. Jeg har ikke lyst til å gå sånn veldig detaljert inn på hvordan ting har vært, fordi, men jeg har ikke noe usnakket med Lurås eller noen andre i Reset. Det har ikke vært noen større problemer personalmessig heller. Mm. Det har vært relativt lite konflikt. De ble ganske overrasket da du sa opp da, eller? Jeg tror de, i hvert fall de ble overrasket da jeg ble, plutselig ble sykemeldt. Ok. Ja, helt klart. Og det er helt klart sånn at jeg hadde hatt mange muligheter til å ta disse tingene opp, og det kan godt hende at jeg kunne ha bidratt til å utvikle Reset i en annen retning. Mm. Men kanskje det at jeg ventet med å gjøre det, da, og at jeg på en måte gikk med disse tankene ganske lenge for meg selv, gjorde at når jeg på en måte var, følte meg klar til å begynne å ta tak i disse tingene, så oppfattet jeg at nå var jeg på et helt annet sted enn der jeg oppfattet at Reset var, og at det å skulle gjøre noe med det virket helt urealistisk. Og det oppfatter jeg nok også de prosessene som har vært internt etter at jeg ble sykemeldt, i stor grad har bekreftet da, at jeg er ikke villig til å gjøre. Mm. Sånn i retrospekt, var det noe du kunne gjort annerledes da? Altså, for ikke ha... Ja, helt klart. Jeg kunne ha vært mye tydeligere fra starten av i hva som var problemene internt og hva man kunne gjøre med det. Mm. Og lagt mer prestisje og mer vekt på det. Og jeg kunne ha tatt opp ting systematisk når jeg mente at noe var galt, i stedet for å holdt opp å si velge mine kamper, som du sa. Jeg kunne generelt hatt ansvar i mange, mange situasjoner hvor jeg ikke tok ansvar, og det har gått utover, til dels også gått utover andre mennesker som det ikke burde ha gått utover. Mm. Så på personlig plan, hva tror du så kunne gjort noe annerledes der da, så for å ikke havne i den... I det tunge mørket, altså som med tanke på som du tar med deg videre, at faen, nå må jeg passe på at det ikke liksom det, at jeg havner der men, altså, igjen, eller? Jeg vet ikke. Det er bare livets tilfeldigheter som bare plutselig... Ikke om jeg vet nesten ikke om når jeg har erfaringen på avstand, om det er noe jeg ville vært uten, fordi jeg har følt at jeg har lært en del av meg selv. Mm. Og det å liksom tenke, bruke masse tid på å tenke på hva du skulle gjort annerledes, det har jeg brukt mye, det brukte jeg mye tid på da jeg var langt nede. Ja. Det kommer det i hvert fall ikke så mye godt ut av. Nei. Mens nå føler jeg at jeg har lært mye om meg selv, og jeg har lært å kjenne igjen noen følelser og hva det er som trigger de følelsene. På godt og vondt da. Og så er jeg jo helt åpenbart sånn at mange av disse tingene som liksom førte meg dit kan sikkert skje igjen. Altså dette liksom rushet jeg får ved å være i samfunnsdebatten. Mm. Det kommer til å dukke opp igjen, så lenge jeg fortsetter å være det på en eller annen måte. Mm. Men det har vært veldig, det har også vært veldig bra for meg å koble helt ut, og ikke være på sosiale medier. Jeg har vært der, men hatt et sånt forbud. Mm. Jeg har ilagt meg selv mot å delta i debatter. Ja. Bare være liksom privatperson på Facebook. Jeg har hatt en liten knippe med venner jeg har lagt ut private ting med til, men ikke noe politikk. Det har vært litt vanskelig selvfølgelig, men veldig sunt. Mm. Ja, og kanskje også bedre enn en sånn der all-out Facebook-faste som folk driver med i 3 måneder, og så tenker de at de har klinset kroppen, og så kommer de tilbake og så er alt akkurat som før. Man kan ikke glemme at det er sånn, hvis man er interessert i ting, og har, man har jo veldig mye bra personer inne på Facebook også, som jeg for eksempel følger, som på en måte jeg synes jo Facebook for meg er jo blitt et filter hvor jeg får de mest interessante kommentarene, diskusjonene opp, ferdig filtrert for meg, så at jeg slipper å pløye gjennom driten og masse nettaviser om jeg påvirket det, og så deltar jeg aldri i politiske diskusjoner på Facebook, selv om det altså noen ganger er så jævlig fristende å sette i gang. Jeg har skrevet til og med tekst inn på mobilen, på Facebook, på status, og det er sånn der, alle de ganger man har tatt 3-4 øl, så fyrer man av gårde den statusen uten å tenke seg om det her er genialt. Og så, men så det, jeg har aldri gått på sånne sånn særlig fyllegreier sånn sett, men jeg har alltid hatt en sånn regel for meg selv at la meg bare skrive det ut nå, ta en brødskive og en kaffe og en liten, få litt dagslys i øya, og så gå inn igjen, og så kikke på dem en halvtime-time, og så se på etterpå. Hvis jeg fortsatt er like gira, eller synes det er bra det jeg har skrevet, så kanskje jeg legger det ut. Eller så bare, hva er det jeg egentlig vil med det her? Mm. Hva er det jeg prøver å si? Hva er det jeg prøver å oppnå? Er det egentlig bare oppmerksomhet vi vil ha her nå? Er det noe som prøver å få noe latter og klikk? Mm. Altså, hva er det jeg egentlig skal bidra med inn her, annet enn noe? Så det er ofte en at du bare sletter og tenker sånn, vet du hva? Jeg vet jeg kommer til å gå inn til å sjekke responsen uansett, for det er kommentarer, og så kommer det, du må jo følge opp det du har skrevet også, så det er en
en evig kostnad med sociala medier som är ganska speciell då. Altså. Ja, och det är lätt att bli lite sån syk i hodet där och sån inte sån ordentligt syk i hodet men i vardagsförståelsen av begreppet att man blir lite sån ja jag märker det på mig själv nu så jag sitter och läser absolut allt. Som blir skrevet om meg. Googler meg selv og leser kommentarfelter og sjekker Twitter og i det hele tatt. Mm. Og det jo veldig, veldig gøy. Så det jo bra at jeg ikke får mer oppmerksomhet, for da ville jeg ikke gjort noe annet. Men gjør du det enda? Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Jeg klarer ikke å slutte med det. Det tror jeg ikke går. Det sikkert mulig, men fryktelig vanskelig. Så hadde jeg vært... sånn sett det bra at jeg ikke mer kjent. Men det sikkert mange kjendiser som sånn også, som sitter og... Skal jeg love deg her? Jeg tror majoriteten innom og sjekker seg selv, og det kan jeg helt skrive på selv, at det sånn, man blir nysgjerrig på, for jeg blir så nysgjerrig på, hvis noen googler meg, hva det de får opp først i en neutral Google-feed? For det sånn, det det første som møter folk, da. Så det sånn, man blir litt nysgjerrig. Men det må jo være helt... Det må jo være veldig, veldig problematisk hvis man er sånn skikkelig, skikkelig kjent. Hvis la oss si at man er en kongefamilien, for eksempel, og sitter og googler alt folk skriver om deg, da får man jo ikke gjort noe annet. Og jeg regner med at folk skriver mye drit også i hvert fall i perioder. Tror du kommer på et... det kanskje en øvelse av seg selv der også, for det sånn, det enkelte ting som jeg veldig god på å styre unna og sjekke notorisk. Mm. Alt fra liksom... skal vi si finanskurser til til lyttertall på en podcast eller noe, altså jeg er manisk på tall opp og nedturer og gjør veldig mye idiotiske mener ut av det, og bare å stå og liksom, greier liksom la være da, og touche innom det, men det kan være sånn søke på liksom ta den runden på Gmailen, Facebook, Twitter, Instagram, på PC-en da, bare merke litt for mange ganger eller en dag hvor jeg ikke har for mye å gjøre. Og de rundene der er bare søle vekk tid og rote seg inn i algoritmer og bli sugt inn i tiden. Og så jeg kan tenke at de som er enda mer aktive enn meg, de må altså, bruke så mye tid. Bare se på kommentarfeltene når, hvor lange trådene er. Mm. Altså, de begynner klokka 9 på kvelden og avslutter klokka sånn 1:30. Noen er kommet tilbake 4-5-tida. Det er draining, altså. Ja, absolutt. Absolutt. Så det har vært veldig... Det har vært veldig greit for meg å koble litt av, samtidig så merker jeg at det også gjør meg mindre interessert i politikk og samfunnsliv. Jeg ikke selv deltar. Det er jævla mye støy. Det er mye støy. Signaler. Men det har nok vært litt sånn for meg at kanskje så mye av den politiske interessen har liksom egentlig dreid seg om behov for oppmerksomhet. Mer enn et sånt genuint engasjement. Mm. Har jeg i hvert fall lurt på da, siste halvåret. Hva har du kommet frem til der da? Nei, jeg er fortsatt litt usikker, jeg har ikke konkludert. Jeg tror at det er åpenbart at jeg har jo med meg et politisk engasjement, det har jeg hatt hele livet, og det har kommet til uttrykk på mange ulike måter. Jeg er interessert i politikk og samfunnsliv og det samfunnet vi lever i da. Men jeg er ikke lenger helt sånn sikker på hva, altså, det har nok vært, jeg har aldri liksom, som jeg kan huske, ment noe kun for å få oppmerksomhet, men det vel helt tydelig og åpenbart for meg at jeg mange, mange tilfeller har liksom vært veldig flink til å spissformulere meg for å få det kicket da, som jeg har snakket om. Hvor kommer det oppmerksomhetsbiten fra, tror du? Altså, har det brakt deg liksom til nye arenaer hele tiden, at det har gitt deg noe progresjon på oversett og vis? Det har sikkert gitt liksom både og type progresjon, litt mye oppmerksomhet. Noen ganger er det bra, andre ganger gjør det at du kanskje blir litt sånn sett på som en kontroversiell person man ikke ønsker å ha noe med å gjøre. Om det har vært så positivt for meg, det er jeg ikke sikker på. Jeg tror det kommer litt fra barndom, ungdom, oppvekst, hvor jeg er sleit med å tilpasse meg sosialt. Ble litt mobbet også ett års tid. Mm. Det gikk mye bedre enn det har gått for mange andre. Sitter i enormt. Men det sitter nok litt i en sånn, det sitter nok litt sånn i likevel en, og dette var på en måte noe jeg ble ferdig med i løpet av ungdomsskoletiden, og som ikke har vært noe problem i noen særlig grad siden, men det har nok sittet i likevel en sånn en forventning om at de jeg møter er negativt innstilt. Ja, ok, så du møter fiender. Ja, på en måte at jeg tenker meg at folk kommer til å være negative til meg, i stedet for at jeg tenker meg at folk er positive til meg, og det tror jeg er en veldig sånn, hvis du ser på vellykka politikere for eksempel, så tror jeg de har en veldig sånn sterk forventning om at omverdenen skal møte dem, de fleste i hvert fall, har en veldig sånn sterk forventning om at omverdenen skal møte dem og deres budskap på en positiv måte. Mens jeg har nok hatt litt sånn motsatt innstilling.
Så det är I alla fall en sån teori jag har då. Mm. Mm. Vad tänkte du när du skulle första gången på podcasten här då? Tänkte du att jag var sån skulle ta det eller skulle att jag var liksom på något en sån som hade dåligt intryck av det eller helt motsatte? Jag tror jag hade sett jag visste ju egentligen inte vad jag gick till. Jag tror jag hade förstås ingen aning om att vi skulle snacka sammen så länge som vi gjorde. så jag babblar iväg men det har jag skönt att det är flera andra som har gjort här också då som också borde ha förberett sig som också kanske borde ha förberett sig lite bättre. Hört några rykter om vad Torbjørn Røe Isaksen hade sagt här för exempel. Oh, ja. Så snackat jag iväg med att lägga nya avis och sånt typ av ting. Vad var de ryktena för då? Eller det är väl på lufta då men hade visst för snackat iväg om att lägga nya avis på slutet av podcastsändningen din så jag fick det med förstod det riktigt. Jag vet inte. Han snackade om det? Gör inte det här. Var det mangel av en borgerlig avis eller ja, var det? Det var något han kanske kunde ha bidragit till I alla fall. Ja. Ja. Så det är väl liksom ett exempel på att själv personer som ellers är ganska disciplinerade när du sitter och snackar så länge så mister man kanske fokus lite då. Ja, eller jag tror inte man mister fokus tvärt emot. Jag tror när och det är det liksom spør meg selv om hva det politikere ikke har å vinne på, liksom ta en skikkelig god lang samtale I en podcast, snakke 1,5-2 timer, så sånn, kommer forbi kommunikasjonspunkten og det de drillet på, så sånn, det da at vi kommer inn på at de blir bare, jeg tror man folk går tom for det man har øvd seg på å si, så blir man mer og mer genuin, og man kan ikke for det, med mindre man virkelig bare stritter imot, da. Mm. Så blir det bare at man sier det som på en måte ligger liksom... Ja, at du blir ærlig da. Ja, jeg tror hvis man har sittet med informasjon og opplevelse, så det et eller annet I oss som har lyst til å få det ut. Vi liker ikke at det liksom bare bor I oss alene. Vi tror vi skapt, liksom, det sånn alt fra liksom sladder til informasjon og kunnskap, så det sånn på en måte, det bor ikke godt inni oss. Jeg tror vi må bare få det ut, og det sånn, det får man gjerne ut med tid da. Helt klart. Så det kanskje sånn, og det tror ikke man, politikere forsnakker seg når de kommer langt ut. Jeg tror de bare blir, som du sier, litt mer ærlige og mer oppriktige, og bare de glipper ut av de mer av ting de faktisk står for. Da. Men sånn, tilbake til det du spurte om, så gikk jeg jo, forrige gang jeg var her, så var jeg jo helt uforberedt. Men jeg hadde fått med meg at du hadde hatt sånn type gjester som man kanskje kan kalle liksom konservative-ish, eller I hvert fall en del av liksom... Høyre side av offentligheten som finns på Facebook og sånt. Hvor fosselig hadde det vært her et eller annet? Ja, blant annet. Jeg lurte om Ole Jansbjørn Næss hadde vært her også. Han hadde vel vært det, tror jeg. Jeg tror kanskje det. Ja. Den typen folk I hvert fall, så jeg følte vel at jeg var I en slags friendzone da. hvor jeg kunne være tillatt meg å være litt åpen. Og så husk meg innrømme at jeg burde ha hørt gjennom dette før jeg kom hit, men jeg hater å høre min egen stemme. Det må du ikke finne på, det å høre på gamle ting, det blir litt sånn... Så jeg sa sikkert masse, jeg kan godt hende at jeg sa ting jeg ikke ville vært på en måte. Det kan godt hende at jeg til og med sa ting jeg ville tenkt I dag, at her har jeg ljugd eller vært litt lemfeldig med sannheten, det vet jeg ikke. Jeg tipper jeg også snakket litt om hvordan det var å være så kontroversiell, hvis jeg husker riktig. Men, ja. Ja, men det var jo mye sånn også, jeg opplevde det som veldig lojal da. Det jo også sånn et godt liksom moralfundament I på en måte, også et bra trekk at man sånn som lojal mot skal vi si alt fra familie til jobb til alt mulig sånn. At du var jo sånn sett lojal mot arbeidsgiveren din, og det jo nok av ting liksom at man kan være illojal mot arbeidsgiveren og baksnakke leder og kollegaer, altså det jo nok av fristelser å plukke av deg av det tre der liksom, men jeg opplevde det som at du var sånn veldig ærlig rundt på en måte reset-jobben, ting som var litt usikkert, satte det opp mot dokument, og vi tok den runden der, og at det er ikke noe enkel jobb, og så videre. Så jeg synes det var en ganske bra runde, og jeg tror folk også fikk veldig bra inntrykk av det etter episoden der. Ja, jeg burde sikkert egentlig ha hørt det. Når du snakker sånn, så høres det ut som jeg burde ha hørt det på nytt. ta det på en biltur, da. Ta det på en biltur, tvinge meg selv. Men jeg oppfatter jo, jeg skjønner jo at folk oppfatter meg som illoyal nå, og det har jeg forståelse for. Samtidig så har jeg vært opptatt av å først og fremst være selvkritisk. Men hvorfor illojal? Folk skriver I hvert fall på sosiale medier at det helt feil å gå ut mot tidligere arbeidsgiver på denne måten. Jeg oppfatter jo at jeg først og fremst kritiserer meg selv. At jeg først og fremst tar et oppgjør med de tingene jeg har hatt ansvar for, og som jeg kunne ha gjort noe med.
Og så har jeg også sagt veldig tydelig at hvis man ønsker å drive et medie som Resett, slik Resett i dag, så skal man selvfølgelig stå fritt i det, og ingen skal på en måte, det veldig problematisk om noen forsøker å på en måte, skulle forsøke å stoppe det, men det på en måte, verdimessig har jeg beveget meg for langt da, til at jeg lenger føler at jeg kan innstå for det, og når det kom i en sånn situasjon, så var det veldig vanskelig å gå helt stille ut og slutte, og det handler jo også om det jeg snakket om i sted, at når du er redaksjonssjef i Resett, så er det det folk tenker på deg som i alle sammenhenger. Du er ikke på en måte, det er ikke sånn at du kan, selv om du er på, selv om du er på sykkeltur med liksom folk du kjenner perifert, så er du det du er da. Mm. Og det vil hefte ved deg i alle mulige sammenhenger, og da er det veldig vanskelig å ikke... Ikke kommunisere, ble det veldig vanskelig for meg å ikke skulle kommunisere noe rundt, og jeg tror det var sunt, og jeg tror det var lurt. Jeg tror vi trenger disse debattene. Men hva tenker du, er du litt bekymret, eller tenker du mye på liksom dette omdømmet ditt nå? Altså, at, det, at du må bygge det opp igjen nå, eller er det viktig for deg med liksom godt renommé og omdømme? Ikke, jeg har jo åpenbart ikke vært så veldig opptatt av eget omdømme. Jeg... tenker vel at jeg håper at folk oppfatter meg som ærlig og oppriktig. Og så tenker jeg at jeg har ting å jobbe med selv, og så må bare folk gjøre seg opp de oppfatningene de har. Det kan ikke jeg gjøre så mye med. Ja, nei, det er så ta ting personlig og snakke til det ikke samlet nesten i den podcasten her, men jeg blir aldri lært å prate om det. Det er jo det å ta ting personlig er jo en greie man bør liksom kvitte seg med, så det er fryktelig vanskelig da, og det henger også med sammen på hva andre folk tenker om deg da, og det er sånn, for mange det første jeg tenker på nå, som er veldig oppe i hodet mitt, er jo Magnus Carlsen liksom, som også var veldig satt i stolen her og snakket om nettopp de samme tingene, som at han altså, hele 20-årsperioden liksom sånn at han var veldig opptatt av hva folk mente og ble veldig påvirket og omdømme sitt og gjør ditt og gjør datt, til han på en måte begynte å bare gi totalt faen da, virker det som, så bare og ikke bry seg så jævlig mye, bare slappe av, bare gjøre sine ting og la skjegget gro og ble mye mer avslappet person på sett og vis, virket det som da, fikk også i gang sjakken sin inn ordentlig og sluttet å drikke og mye og sånn, så det er jo, det der med å henge seg opp i hva sitt eget omdømme og hva andre folk tenker om deg, det er jo et sånt, kanskje sånn første bud for å få det bedre med seg selv, tror du ikke? Jo, det tror jeg, og jeg tror ikke at jeg på en måte, det tror jeg sikkert jeg også har nytte av å reflektere mer over da, de tingene. For det er lett at man, når man på en måte får en mulighet til en ny start, at man bare havner i den samme liksom, gamle tralten da. Mm. Jeg blir veldig opptatt av hva alle andre syns, men jeg tror at hvis man skal komme seg ut av vanskelige ting, så ja, det handler litt om de tingene der da. Å være ærlig med seg selv, og være glad i seg selv, og gjøre de tingene som føles bra, for at du føler deg bra, og være med de folka som gjør at du føler deg bra, ikke minst. Men det er det nesten det vanskeligste, synes jeg. Det siste? Ja, det å liksom finne de menneskene du trives med. Og det er, sånn, er det sånn nøkkel sånn, i arbeidsforhold, for det er jo de menneskene du bruker mest tid sammen med. Og så kan det jo ikke være, i hvert fall hvis man jobber på en stor arbeidsplass, så vil man jo jobbe med mennesker man ikke trives så godt med. Og noen av oss er kanskje mer sensitive for sånt enn andre. Da. Ja. Ja. Men også, er du ferdig med å jobbe med journalister nå, eller er du lei journalister? Nei, jeg er ikke lei av journalistikk. Jeg forestiller meg at det kan bli vanskelig å liksom komme rett tilbake i en vanlig, et vanlig nyhetsmedie, men vi får se hva som dukker opp. Jeg har fortsatt på en måte, jeg er fortsatt sykemeldt, har litt tid på meg. Samtidig er jeg selvfølgelig åpen for muligheter. Jeg ser i hvert fall for meg at jeg skal fortsette å skrive på en eller annen måte, for det har jeg gjort hele livet, og det er ikke noe, jeg kan ikke så mye annet heller. Og så skal jeg søke jobber, og så skal jeg kanskje jobbe med et bokprosjekt etter hvert. Skal jobbe med et bokprosjekt etter hvert. Så får vi se hva som dukker opp. Altså. Men jeg er ikke så veldig bekymret, egentlig. Det var litt sånn innledningsvis, med, for du jobbet, det var et kortverk av vikariat du hadde i Minerva.
Nej, jag jobbade i Minerva ganska länge. Jag hade fast stilling i Minerva. Ja. Ja. Hur då liksom kan man si noe så på en måte, det jo, jeg skjønte liksom på M24-intervju og sånt, at, og jeg liker jo det også på en måte, den realiteten det ga med arbeidsplass, man skal ikke utlevere kollegaer, arbeidsmetoder, Nei. Og rakke ned det, synes jeg på en måte det jo noe av det verste jeg ser. Men går det an å si noe forskjell mellom hvordan to sånne aktører jobber, da, Minerva versus Reset, hvordan Hvordan er det å jobbe? Liksom, er det forskjellig metodikk på hvordan man lager sakene, hvordan man presenterer, tenker frem ting, ansettelser, syn på hva det skal være og sånt? Helt klart. Altså, noe er selvfølgelig likt. Og det er også sånn at noe er jo likt mellom hvordan man jobber i, helt uavhengig av hvilket medie man er i. Om man er i Klassekampen, VG, Minerva eller, eller Reset, så handler det jo om å skrive ting man tror publikummet ønsker å lese om. Og Reset og Minerva har jo også til felles at man på sett og vis er, om ikke en politisk aktør, så i hvert fall at man har en sånn sterk sånn politisk fundament da, som skiller seg fra mer sånn etablert, eller sånn større medier da, som NRK og VG, i hvert fall i utgangspunktet. Men Reset er jo mye større, har mange flere lesere. Har sikkert like mange lesere på en dag som Minerva har i en måned, vil jeg tro. Har samtidig et helt annet type publikum. De som leser Minerva er veldig interessert i politikk, kunst, kultur. Har sterke meninger, men er også veldig sånn, godt oppdatert og orientert generelt. De aller fleste er nok med i Høyre, eller stemmer Høyre. Vil jeg tro, eller i hvert fall partier på høyresiden, mens Reset appellerer til et mindre organisert publikum. Da. Folk som er godt voksne, stort sett menn, og som er, uten at jeg i hvert fall i min tid har blitt foretatt noen leserundersøkelser, så har man en grunn til å tro at de er ganske sånn, generelt veldig misfornøyde med samfunnsutviklingen, og har et litt sånn pessimistisk syn da, på det norske samfunnet og fremtiden. Man tror ikke at fremtiden kommer til å bli bedre, det tror jeg er en sånn fellestrekk for mange av disse her. Men så en ting som mange snakker om, og det henger seg opp i også, og kanskje med rette, det er jo kommentarfeltene i Reset som jo er veldig populære, og du kan jo tråle gjennom meldinger der i timesvis, alt jeg på å si, men hvor, liksom, hvor mye gjenstand for diskusjon var det internt på en måte? Hvor mye man skal moderere og styre på der inne? Det har blitt diskutert selvfølgelig i hele Resets eksistens, uten at jeg har noen sånn behov for å gå inn på liksom, hva som ble gjort og sagt internt, utover at det i min tid, og ikke, det ikke først og fremst min fortjeneste, men i den tiden jeg har jobbet der, så har kommentarfeltet gått fra å være til nesten umoderert til å bli mye sterkere moderert. Og det er langt sjeldnere, opplever jeg, at lage saker om ting som står i Resets kommentarfelt nå enn før. Dette er ikke hovedsakelig, det er det andre som har stått for denne endringen. Men jeg oppfatter jo dette med kommentarfelt, som er, det er fortsatt, mener jeg, en interessant diskusjon. De store mediene har jo droppet det nesten helt, og jeg forstår godt hvorfor de gjør det. Fordi det krever utrolig mye ressurser å moderere et kommentarfelt. Og hvis du skal gjøre det bra, så er det også avhengig av at det er flinke, smarte mennesker som gjør det. Og de folka er ikke lett å finne. For det er ikke noen veldig morsom jobb, rett og slett. Det er en ganske sånn slitsom jobb. Så det er veldig krevende å få gode kommentarfelt. Samtidig så er det et problem at disse gamle liksom, ventilene hvor vanlige mennesker kunne ytre seg, ikke er like tilgjengelige lenger. At vi har ikke, altså, på 80-tallet så hadde du, eller før nettavisene, da, så hadde du lesebrevspalten i aviser som VG eller lokalaviser for den saks skyld. Man kunne skrive inn innlegg og komme på trykk også anonymt. Og disse arenaene har ikke blitt helt borte, men de er mye mindre viktige lenger. Og det gjør at hvis ikke du bare skal sitte på puben og prate, da, så er det ikke så mange andre steder enn disse kommentarfeltene, og da særlig til de alternative mediene og på sosiale medier, at folk kan få sagt det de har på hjertet.
Og det jo ikke sånn at dette har jeg sagt mens jeg jobbet i Reset også, og det mener jeg for seg fortsatt. Det jo ikke alltid så Det jo ikke alltid sånn at disse bidragene gjør samfunnsdebatten så fryktelig mye bedre. Det tror jeg ikke man skal ha noen illusioner om, men jeg tror det litt viktig likevel at på en eller annen måte finnes steder hvor folk kan komme til uttrykk, og at, disse, og at man kan føle seg hørt. Da. Enten det på en måte lesebrev eller, eller debattprogrammer man kunne ringe til i gamle dager, mm. eller kommentarfelt og sosiale medier i dag. Så det her mener jeg noen dilemmaer. Her det noen dilemmaer. Samtidig det åpenbart at medier som Dokument og Reset tiltrekker seg mennesker med hatefulle og ekstreme holdninger, og at kommentarfeltene da fort blir en sånn akselerator da, for den typen tankemønster, og det jo ikke bra. Men er det, altså det jo to typer kommentarfelt også, det jo hvor man bare skriver inn et nickname eller bruker noe greier til hvor man har sitt fulle navn. Det jo også en liksom kvalitativ forskjell mellom kommentarfeltene på sett og vis. Da. Det jo sistnevnte burde jo være mulig. Jeg skulle jo tro at folk liksom modererte seg litt mer når de stopper fullt navn. Det jo ikke nødvendigvis sånn heller. Det folk virker jo kline til vel så mye. Så det sånn, at folk virker være veldig drøye og komme med drøye bidrag i kommentarfeltet under fullt navn. Samtidig det veldig mange som har lyst til å skrive anonyme innlegg. Mm. Altså, det jo sånn, ja, det tilbake til anonymitetsrunden, da, hvor jeg tror det har vært lurt å etterstrebe en mindre sånn anonymitetskultur i kronikker og innlegg, og heller, vet ikke, verne de som på en måte skriver om det på et eller annet vis, eller jeg vet ikke hvordan det skal gjøres, men det jo den retningen offentligheten generelt har gått i, men det også skapt av markedet. Da. Så det ikke noen tvil om at kommentarfeltet en stor del av grunnen til at medier som Reset og Dokument eksisterer, ikke fordi det store flertallet av de som deltar, leser disse mediene, skriver i kommentarfeltet, men for de som skriver der, så er disse kommentarfeltene veldig viktige. De er der en del som skriver veldig mye og bruker veldig mye tid der. Så tilbyr jo veldig mye tid på nettstedet også. Da. Det jo litt sånn der som de her big tech-selskapene tenker at du skal konsumere mest mulig tid hos oss. Ja, og noen av disse kjernepublikummerne til Dokument og Reset tilbringer fryktelig mye tid på nettstedet. Det klart at det bidrar til å øke viljen til å donere og gi penger. Så du skaper en veldig sånn lojal gruppe av kjernelesere. Samtidig så er det veldig helt åpenbart da, at de i denne gruppen her, hos disse nettstedene, så finnes det mennesker med, som jeg sa i sted, da, de har hatefulle holdninger, som har rasistiske holdninger, som de dels har høyere ekstreme holdninger, som de kanskje må pynte litt på for å komme igjennom i kommentarfeltet, men som likevel ligger til grunn da, for mye av det de skriver. Hvor mye er det da? Nei, det har vi jo ikke noe sånn, det jo vanskelig å vite da. Men jeg mener at det er nærmest et hvilket som helst kommentarfelt du leser i disse mediene. Da er det lett å se en undertone som er veldig sint og hatsk. Og jeg tror og samtidig er det åpenbart at mange av artiklene appellerer nettopp til disse følelsene. Det på en måte programmert for at folk skal føle sånn. Det er et, ja, det tror jeg er et problem da. At det skaper det, eller at det mer en bidragsyter til at folk tippes over kanten til å bare fyre en kommentar? Altså hva som er hva her, jeg tror det er vanskelig å si noen ting om. Jeg tror at hadde Reset og Dokument lagt ned i dag, så ville det oppstått alternativer ganske fort. Fordi dette markedet vil være der uansett, holdningene er der uansett. Så hva som er høna og egg i denne sammenhengen, det er litt vanskelig å svare på. Men det er klart at når man skriver en når man for eksempel hvis man skriver en nyhetsartikkel i et alternativt medie om en MDG-politiker som vil ha kjøttfrie dager i kommunen, så vet man hvordan kommentarfeltet kommer til å reagere på det. Og man skriver, jeg var på IKEA i går, om jeg tenkte liksom flere ganger på hvor lett det ville vært å lage sånne saker om at nå selger de for eksempel bare vegetar kjøttboller i
til julematen, og ikke kjøtt, ikke medisterkaker. Mm. Hvor lett det hadde vært å lage en artikkel om det, og fyre opp ganske mange mennesker. Mm. Og skape masse, masse engasjement på sosiale medier rundt det. Jeg noterer med den, ja. Ja, det kan du gjøre. Så her er et tips da, til mine gamle kolleger, hvis dere vil, få liksom, skape litt sånn krig, kulturkrig inn mot julen. Trenger du noen liksom, sosiale mediedrager? Altså? Ja, det dukker alltid opp en sak. Men hvor lett det hadde vært da. Fordi det er så åpenbart og forutsigbart hvordan mange kommer til å reagere om de får en sånn type nyhet. Presentert på en, en riktig måte. Men jeg tror ikke det gjør verden til et bedre sted, og så tenkte jeg vel kanskje tidligere da, at dette var på en måte en sånn kostnad. Det var verdt å ta for et sånt greater good, større gode. Jeg trodde at disse kalde kulturkampene var så viktige, at man var nødt til å liksom mobilisere med å spille litt på den typen følelser. Og så har jeg nok på en måte, jeg har ikke endret så mye meninger, men jeg har kanskje endret litt sånn syn på, for eksempel på innvandringsdebatten da, på er dette så viktig at det virkelig er verdt å gå i krigen for? Mm. Det tror jeg kanskje ikke lenger. Og jeg tror kanskje til og med at disse tingene ordner seg litt etter hvert. Nå har vi på en måte en rødgrønn regjering som på mange måter fører en strengere asylpolitikk enn høyre regjeringen gjorde, i hvert fall etter at Fremskrittspartiet gikk ut. Da tenker jeg at det er kanskje et tegn på at debattene har modnet. Mm. Ja. At vi kanskje også er flinke. Vi ser jo også når det på en måte oppstår sånne småkriser nå, enten det er i Østeuropa eller på grensen til Tyrkia, så ser man at verdenssamfunnet på en eller annen måte, eller europeiske land, klarer å håndtere det. Ikke alltid på en perfekt måte, men det blir gjort ting, man reagerer. Så tror jeg fortsatt man trenger en reform av asylinstituttet, men det fremstår kanskje ikke så akutt da, som det gjorde for eksempel under flyktningkrisen i 2015-2016. Jeg føler at det er en mer samstemt debatt rundt det med ikke-vestlig innvandring har vært på lenge, og det er derfor vi ser mye mindre diskusjoner rundt det enn vanlig. Eller ja, vanlig, ja. Sier jeg på 2010-tallet, da, ta midten av 2010-tallet, hvor det var virkelig opphetet. Ja, altså det finnes jo fortsatt et betydelig mindretall som ønsker en mer liberal asylpolitikk. De er der fortsatt, og de er ganske sterke i meningen sin, og det skal de selvfølgelig få lov til å være. Mm. Og så tror jeg det finnes en ganske liten gruppe som er veldig fiendtlig til innvandring, og til dels også til innvandrere, og hvor disse tingene flyter litt sammen. Mm. Altså negative holdninger til innvandrere generelt, og negative holdninger til innvandring. Som igjen er ganske få. Jeg tror jeg er færre, liksom kanskje 5% av samfunnet eller noe sånt, hvis jeg bare skal gjette det. Ja. Og så er det sånn stort, bredt flertall som er sånn noenlunde fornøyd med den asylpolitikken og innvandringspolitikken man fører i dag. Hvis du ser på hva Fremskrittspartiet foreslår på Stortinget, det er klart at FRP har noen visjoner for en helt sånn fullstendig omlegging av asylpolitikken, men det har også Høyre, og det har også Arbeiderpartiet, på litt forskjellige måter, men likevel man er enig om prinsippen om at her er man nødt til å ta større grep, og så er det vanskelig, har det vært vanskelig å realisere det med disse ulike mindretalsregjeringene man har hatt. Men det er helt klart at hadde Høyre, FRP og Arbeiderpartiet satt seg ned for å fikse asylpolitikken, så kunne man ha gjort det. Mm. Men ser man på forslagene FRP, Fremskrittspartiet stiller på Stortinget, så dreier det seg jo stort sett bare om skal man ha 1000 eller 3000 eller null kvoteflyktninger. Altså det er detaljer da, i den store sammenhengen. Mm. Så det er etablert en slags, jeg tror det er etablert en slags sånn bred konsensus om sånn cirka hvor mye innvandring vi skal ha til Norge nå. Mm. Og jeg tror det er veldig få som mener at det som liksom skjer nå er katastrofalt. Da har man et litt forskrudd virkelighetsbilde. Og så er det klart at det er andre saker som har dukt opp i stedet. Så, og jeg mener at det var veldig forutsigbart at klima ble en toppsak i årets valg. Mm. Men ja, hva tror du var grunnen til det? Tror du det er så mange mener at det er liksom mediene pisket opp det til å bli en viktig sak når det hos folk ikke var det? Var det ikke en undersøkelse på det at både unge og eldre ikke var så opptatt av det som skal vi si, eksponeringen i mediene til seg? Det kan nok hende det, at man på en måte det har jo åpenbart foregått en slags kulturrevolusjon i synet på klima i eliten.
altså medieeliten, kultureliten, snakkeklassen, men også i store deler av den, altså, hva skal vi si, middelklassen da, som har, hvor man har på en måte, man har vel gått fra å være generelt litt miljøbevisste til å bli veldig bekymret, altså akutt bekymret for klimaendringer, og til å mene at det her må vi ta grep nå, som for eksempel da, å stanse all norsk oljeproduksjon, for eksempel. Og så tror jeg at man har, det her kan nok være sånn i hvert fall, at man har ikke helt klart å, man har nok ikke skjønt at vanlige, mange vanlige mennesker ikke helt er der, og at man ikke ønsker å være en del av denne liksom, klimagrønne, det grønne skiftet da. Man er bekymret for at det grønne skiftet kommer til å gå utover dem, at det blir noe negativt. Og sånn er det jo kanskje også, at for mange som bor urbant og har, lever en komfortabelt liv, så vil det grønne skiftet hovedsakelig være på en måte noe du går i pluss av. Og hvis du bor på bygda eller har en jobb i industrien, så er det i hvert fall ikke åpenbart da. Selv om her er det også nyanser. Men det er ikke åpenbart at dette er et plussregnskap. Og mange har grunn til å frykte at det kanskje ikke er det. Så er det sånn kappløp, den ene, skal vi si, eller de to ytterkantene er den ene, det kan ikke skje fort nok med tiltak og endringer, og på den siden er på en måte, bør i hvert fall skje ganske sakte, og en veldig overveid overgang fra det ene til det andre. Ja, og så tror jeg, for min del så tenker jeg i hvert fall at jeg er også bekymret for klimaendringer. Jeg har nok også blitt mer bekymret for klimaendringer enn det jeg var før. Men jeg mener fortsatt at det er grunn til å diskutere, uten at jeg er noen ekspert på det her i det hele tatt, men jeg synes det er interessant å følge med for eksempel på diskusjonene om elektrifisering av Nordsjøen. Hvis det virkelig er sånn at det ikke bidrar til et bedre klimaregnskap, hvorfor skal man da gjøre det? Og jeg føler vel ikke at disse, det er kanskje ikke verdens mest sexy tema, men jeg føler vel ikke at NRK og VG og disse store mediene i tilstrekkelig grad tar disse debattene. Vindmøller er et annet eksempel på det, hvor kanskje fraværet av debatt også har vært med på å skape denne sterke folkelige misnøyen da, med vindmølleprosjektene. Altså, elektrifisering av sokkelen har vært ganske mye temperatur og god stemning holdt på å si, i kommentarfeltene, eller på de responsen på de klippene jeg har lagt ut rundt det. Så det er sånn noe flere og flere fått med seg og bryr seg om og leser seg opp og sånn type ting, og det definitivt også gjør utslag på, eller kommer til å gjøre utslag på strømprisene og sånn, og da kommer det på en måte til bare å skyte i været, men det er jo gjerne noen etter sånn point of no return, at liksom da debattene begynner å rulle når det ikke er så, når ting er liksom konkludert og bestemt, så ruller debatten av gårde liksom bare til det ebber ut av seg selv. Da. Ja, det er nok typisk også at det var på en måte veldig sånn bred konsensus for eksempel om vindmølleutbygging i norsk, altså i norsk politikk da, i mange, mange år. Og folk fikk det ikke med seg. Alle var med på det, FRP var med på det, Senterpartiet var med på det. Og så kom vindmøllene. Så begynte folk å protestere, men da var det for sent. På samme måte med strømprisene da. Det har ikke vært mye bråk rundt ACER og utbyggingen av energikabler. Det har stort sett vært ytre venstre som har vært negative. FRP var vel også med på det i sin tid, hvis jeg husker. Så snudde man på et tidspunkt, men ganske sent. Og folk har jo virkelig ikke brytt seg. For dette har vært sånn teknisk... Du får ikke skjønne hva det innebærer. Altså det... Nei, teknisk og kjedelig, usexy. Ja. Og så kom da dette strømprissjokket, og så begynner folk å engasjere seg, men da er det jo... for sent, og det er det vel, her er jeg ikke noen ekspert, men det er det vel kanskje også. Det er vel kanskje ikke sant, ja, disse kablene kan på en måte rives nå. Ja, helt klart. Vi burde jo gjort en egen strømepisode, men jeg tipper det er så mange andre som har gjort det. Så vi har jo gjort både med, Jon Hustad har jo vært og kjørt noe ordentlig grunnkurs i energi her og klima, og Kjell-Erik Eilertsen også har vært der og kjørt noen bra episoder. Så det er verdt å sjekke ut hvis man vil vite mer om det. Ja. Men det er litt interessant. En ting er at jeg kan veldig like mye som vanlige mennesker om dette her, altså veldig lite. Men det er interessant. Det er interessant hvorfor noen debatter ikke tas. Og så dukker de opp i stedet da, igjen for å liksom vende på en måte tilbake til dette med alternative medier, som kanskje er grunnen til at jeg sitter her. Altså det dukker opp i alternative medier i stedet, og da gjerne
i en sammenheng da, hvor man for eksempel i ASR-debatten ikke bare diskuterer strømkabler, men også bidrar til et sånt fiendebilde. Og i hvert fall jeg da, da jeg jobbet i Reset, på en måte fulgte et sånt veldig sånn enkelt og skjematisk høyrepopulistisk narrativ, hvor man hele tiden snakker om seg selv som representanter for folk flest, litt sånn uavhengig om man egentlig det eller ikke, på samme måte som liksom kommunisten alltid representerer arbeiderklassen, uansett hva arbeiderklassen mener. Så på en måte tenkte jeg liksom meg selv i rollen som folk flest, helt uavhengig av hva folk mener om meg. Og, men samtidig da en elite da, som man fyrer løs på i alle mulige sammenhenger. Noen ganger så kan det være gode grunner til det også, men helt generelt så er det klart at dette blir skjematisk og litt sånn plumpt. Og jeg tror også at det norske samfunnet, selv om det mye misnøye der ute, så kjenner ikke folk seg helt igjen i det. Og det ganske sånn talende at når du har sånn skikkelig mye folkelig misnøye i det norske samfunnet, hvem det som da går fram? Jo, det Senterpartiet. Som er et sentrumsparti, et ansvarlig parti, med et ordførerparti, et maktparti. Men det likevel dit stemmene går. De stemmer ikke på ytre høyre, eller ytre venstre, eller fløypartier, i noen særlig grad. Jeg hadde, hadde en jævlig bra prat med en historiker som jeg skal ha inne i podcasten her neste år, som mente at det eneste urnorske partiet vi har i Norge er Senterpartiet. Ja. Som virkelig, som virkelig kan spore langt tilbake, og hva er det vi egentlig er? Jo, vi er en bondenasjon, da. Vi har en bondehistorie, og det er, hvis vi virkelig skal stemme på det ur-ur-norske, så er det da åpenbart ikke konservative Høyre eller FRP eller KrF, som han hadde stemt på selv, da, man har gjort oppdagelse på, sånn, ja, hvis jeg skal virkelig gå og stemme på det ur-ur-norske, hvem er det? Hvem er det som på en måte, så han vet at Arbeiderpartiet var jo veldig fordansket og greide liksom plukke alle partiene fra hverandre, så var det som Senterpartiet stod igjen som det eneste, skal vi si, virkelig old norske partiet. Ja, så er det noe med at Senterpartiet er på en måte litt, egentlig det samme partiet som det var. Altså det var, er et bondeparti og et distriktsparti. Litt mer distriktsparti enn det var i utgangspunktet, men det har jo å gjøre med at næringsgrunnlaget på bygda i Norge har endret seg. Mens Høyre og Arbeiderpartiet har jo forandret seg veldig. Altså, Arbeiderpartiet var jo et arbeiderklasseparti frem til etter krigen, og så har det blitt en sammensmelting av fortsatt å være på en måte fagbevegelsens parti, som er jo vanlig, veldig mye vanlige mennesker, men også en elite da, som ønsker å ikke forandre, men reformere det norske samfunnet. Mens Høyre har jo på en måte kanskje gått litt sånn motsatt vei da, fra å være et veldig sånn sterkt forankret i overklassen til å bli et sånn, ja, bredt parti som nesten grenser til å være sosialdemokratisk. Ja, definitivt. Ja. Men er du... Kan jeg spørre, hva stemte du forrige gang? Nei, det... det pleier jeg ikke å svare på, men jeg gikk vel som mange andre da, lurte på om jeg skulle stemme på Fremskrittspartiet eller Senterpartiet, så tok jeg et valg til slutt. Ja. Jeg fikk meg ikke til... Jeg har stemt mest for det høyre. Fikk meg ikke til å stemme på høyre, så jeg stemte blankt. Og det kjentes egentlig ganske greit, liksom på en måte... kunne sikkert stemt mye mer taktisk, men det var liksom på en måte mitt sånn signal på at det her synes jeg var liksom skuffende avslutning på en åtteårsperiode. Men det er kanskje litt sånn som det er, også, jeg snakket 100 ganger om, at liksom når det er 8 år i regjering, så blir det liksom på en måte trukket mer og mer inn mot sentrum, og en mildere og mildere kurs, masse kompromisser og hele den pakka der, at det er, sånn, det er kanskje gitt at det er... partiet må finne tilbake til seg selv igjen etter en sånn lang periode, at det var sånn politikken er. Folk blir lei. Ja, men så tror jeg også det er en oppfatning i deler av Høyre av at det er der velgerne befinner seg, og at man må slåss som sentrum i politikken, og at det er der man kan etablere seg over 20%, og at man tar konsekvensen av det. Og så tror jeg også det er sånn at ja, hvis du ser på klima da, at det har vært et generasjonsskifte og i tenkemåten rundt klima, og at partiet har blitt mye grønnere i løpet av bare 8 år. Det er stor forskjell fra hvordan partiet fremstår i 2013 og hvordan det fremstår i dag. Men hva tenker du om kursen videre til, for Fremskrittspartiet og sånt da? For det er jo partiet du har hatt liksom... Ja da,
Det partiet er lettest å holde på å si mene noe om. Jeg tror FRP kan etablere seg ganske greit i den posisjonen de i nå. Man har på en måte fått en rolle i media som det tydelige opposisjonspartiet til Høyre, og man kommer på i media på de riktige sakene, som gjerne for eksempel klima, da. Og Sylvi Listhaug blir på en måte invitert til Politisk kvarter og Dagsnytt 18 for å diskutere, og så NRK-debatten og de større flatene for å diskutere disse tingene, og kan fremstå som mot høyre side opposisjon. Så det tror jeg er en ganske god posisjon for FRP å være i, og så vidt jeg forstår, så har det også vært strategien, og var strategien gjennom valgkampen, at man ikke la så mye vekt på dette valget, men at man skulle på en måte etablere en sterk nok posisjon til at man kunne komme tilbake sterkt da, ved neste stortingsvalg. Og det, hvis man ikke på en måte får en sånn evig pandemi, så tror jeg man i en god posisjon til å gjøre det. Hvis man derimot blir bare korona fremover, så jo FRP blant de som taper på det. Jeg tror det. Ja, det helt sikker på. Men mindre man skulle liksom gå all in på en form for skepsis til koronatiltak eller vaksinering og sånne type ting, men da tror jeg man taper flere stemmer enn man vinner. Ja, det virker som den majoriteten av befolkningen pro, vel, i den der Solberg-regjeringens, skal vi si, mye hardere linje enn for meg virker som Gahr Støre, mye mer avmålt og agnostisk inngang på det her med koronapolitikk enn den forrige regjeringen hadde. Ja, altså jeg har jo vært, jeg er ikke noe sånn, jeg har ikke noe sterke meninger om koronatiltak, men jeg har vært positivt overrasket over hvor forsiktig større regjeringen har vært med å innføre nye og strenge tiltak. Så har det jo blitt strengere, men det er det kanskje også gode grunner til. Og så registrerer jeg jo denne koronapopulismen i Høyre, hvor man ivrer etter å være strengere uten å være så veldig konkret. Men her er man veldig i takt med, det er veldig fascinerende, her er man veldig i takt med den norske befolkningen. Altså en stor del av, det var en meningsmåling som jeg nå hørte nylig på radioen, som viser at 50% av oss er fornøyd med koronatiltakene, og 30% ønsker strengere tiltak enn det vi har i dag. 30% er ganske sånn stort tall, som enten da er helt happy med strenge tiltak, eller som ønsker at det skal være enda strengere. De tallene har vært høyere også tidligere i pandemien. Veldig mange, holdt på å si, jeg vet ikke om de liker nedstenging, men de har ønsket en sterkere nedstenging hele veien enn det myndighetene har gjort. Og det her skiller jo Norge seg veldig fra mange andre land. Og det samme med vaksineskepsis. Det finnes jo nesten, altså de er jo veldig høylytte de som er der, men det finnes nesten ikke i det norske samfunnet. Nei. Per Shapiro sa jo en ting som jeg synes var litt sånn interessant, det med at kan det liksom handle om risiko? Altså på at den personen, at vi skyr risiko så ekstremt at vi ønsker tiltakene, selv på en måte om det går på helse er løs på alle andre områder som ikke handler om korona, og arbeidsplasser blir satt på hold, forsvinner, økonomien går til helvete. Så er det på en måte alt etter hvert, så lenge på en måte risikoen for å dø og bli innlagt er liksom tilnærmet null, at vi kan føle oss trygge, at det er nesten sånn trygghetssyke ute og går. Altså, hvis jeg skal, med tanke på de tallene du også nevnte her nå. Da. Ja. Hvis jeg skal synse litt også, så tror jeg kanskje at mange har følt at ved å etterleve koronatiltakene på en strengest mulig måte, være ekstra forsiktige, alltid ha på seg munnbind i butikken, alltid holde avstand, ha færrest mulig nærkontakter, så kan man på en måte selv spille en rolle i en større historie og delta i noe som er større enn deg selv. Som mange nok har syntes har vært litt spennende, tror jeg. Dette er bare synsing, altså, men det er i hvert fall en sånn refleksjon jeg har gjort med, at det er en det å være litt sånn ekstra påpasselig for mange kan gjøre at du blir en sånn deltaker i noe, og det er klart det er jo ikke noe som er der sånn i hverdagslivet for folk flest i trygge sosialdemokratiske i Norge. Jeg tror det ikke handler mer om at folk ikke har lyst til å skille seg ut i det sosiale og bli sett på og bli tatt på at de ikke går med maske. Jeg tror det er mye mer sånn sosial skam som gjør at folk er veldig disiplinerte på det. Jeg så jo sånn en annen noe tall i dag, at det var sånn, i Oslo så var man mindre
fysen på strammere koronatiltak enn i Nord-Norge. Så man i Nord, ja. Altså i Nord-Norge man mye mer tilbøyelig for å kjøre mye strengere, mens i Oslo mener man at det pass eller ja. At det, vet ikke, og det kan også være sånn litt bias at det et metningspunkt i Oslo, at liksom storbyene går mye hardere utover, skal vi si, friheten og muligheten når det ting stenges ned, da. Ja, nei, jeg skal ikke mene for mye om dette her, for jeg vet ikke. Men det helt sikkert litt begge deler, vil jeg tro. Noen som synes dette her, det ekstra gøy å passe på hva naboen gjør, og andre som føler at naboen passer på hva du driver med. I hvert fall på mindre steder. Så merker jeg, nå bor ikke jeg i Oslo, men jeg er mye i Oslo. Jeg merker selv at jeg er litt lei. Jeg klarer ikke helt å følge alle disse reglene. Sånn til punkt og prikke. Jeg var flinkere før. Mens jeg må innrømme at jeg følte at når vi liksom var ferdig med munnbindet i sommer, så var jeg veldig mentalt ferdig, og det er veldig vondt å ta det på seg. Men hva tror du sånn der, den her ser og covid eller versus slippe viruset løs? Altså, jeg kan ikke skjønne at på et eller annet tidspunkt så er klimaet sånn, men nå slipper vi bare løs. For vi virker som flere og flere blir enige om nå at dette her kommer vi til å leve med for alltid. Her melder jeg litt pass. Jeg har ikke sterke meninger. Jeg kan ikke noe om dette. I utgangspunktet har jeg tillit til at norske myndigheter og faglige myndigheter gjør gode, trygge, sunne vurderinger. Men jeg må jo innrømme at da jeg var ferdig med, særlig med andre vaksinen, og fikk så mange ganske kraftige bivirkninger, så tenkte jeg at, ikke så lenge da, men kraftig nok da det smalt, så tenkte jeg liksom at nå er det vel nok, på en måte. Og da var det jo tidlig høst, og samfunnet var i gang igjen, og at jeg håpet og trodde at nå var vi ferdig med dette her. Så det gjør, jeg synes det gjør litt vondt at vi nå skal gjennom en ny runde med strenge tiltak. Hva skjer med boosteren da? Hva skjer med boosteren? Skal du på den tredje? Ja. Det tredje shotet, for nå er det liksom de over 45 skal vel, du er vel under 40? Jeg er nettopp under 40, ja. Så jeg har ikke trengt å forholde meg til det. Nei, jeg kommer nok til å ta den, men jeg gjør nok det. Ja, jeg gjør stort sett som myndighetene sier i sånne ting, saker. Men jeg kommer sikkert ikke til å være sånn kjempeentusiastisk heller. Nei, det er interessant å følge med på deg. Hvordan synes du den diskusjonen har den vært... kunne vært mye bedre, synes du? Det er helt klart at det er forståelig at det ble sånn, men det er helt klart sånn at altså vaksinedebatten oppfatter jeg det er litt som perifert, men det er helt klart sånn at debatten om koronatiltak i norske medier har ikke vært så veldig god. Den har nok vært veldig preget av at det er veldig sterk oppslutning i befolkningen om tiltakene, og at man derfor kanskje ikke har følt behovet for å ta den debatten. Men det er helt klart at man kunne ha stilt spørsmål mye tidligere, og at det har blitt gjort veldig mange ting som i etterkant fremstår som for drastisk, som for eksempel å stenge skoler og ha så høyt tiltaksnivå også, som man hadde veldig lenge da, i skolene, og at det har gått ut over mange, kanskje særlig større barn og ungdom. Om det ikke får så store konsekvenser, så har det i hvert fall ført til redusert livskvalitet da, i viktige år. Her har jeg ikke mediene på en måte helt gjort jobben sin, men hvis jeg skal være litt sånn fair and balanced, da, så skjønner jeg også at det blir sånn, når det eneste du registrerer der ute er et sånn rop etter strengere tiltak, og en sånn konkurranse i å være streng nok, så er det ikke rart at man ikke får den debatten helt på radaren. Mens vaksiner og sånn, der tror jeg de aller fleste i Norge. Vi er et sånt samfunn hvor vi har veldig høy tillit til myndighetene, og jeg tror de aller fleste stoler på at hvis myndighetene sier at en vaksine er trygg, så tror vi på det. Sånn tenker jeg for jeg. Jeg tror ikke jeg kjenner noen som ikke tenker at vaksinen ikke funker. Altså, det har jo vært kanskje folk i studier som er skeptiske til vaksinen, men altså, jeg tror det er hevet over en vertifil at den beskytter og minsker så skaderisiko og hele den pakka der. Det tror jeg på en måte... Altså, igjen, hvis jeg skal uttale meg noe jeg ikke kan noe om det, så skjønner jeg jo at det er jo sånn at disse vaksinene er hastegodkjent, og at de normalt ville tatt lengre tid å få godkjent, og så videre, og så videre. Og at det kanskje kan gjøre at noen blir litt urolig, eller venter litt.
Det jo et personlig valg, men helt generelt tenker jeg I hvert fall at jeg tror de aller, aller fleste tenker at det, ja, hvis helsemyndighetene sier at det greit, så det greit. Men I andre land så det jo ikke den, har man ikke den tilliten til myndighetene, da blir det mye mer skepsis. Mm. Ja, det ganske vilt å se hva som foregår enkelt I andre land, som Østerrike, Australia, og hvor mye strengere ting Det sånn, glemmer man jo også litt, altså på, sånn, alt fra portforbud til... til sånn det krav om vaksiner I Østerrike og sånt, det ikke det? Jo, det vel I hvert fall sånn at man I noen land krever at ansatte skal være vaksinert, og så at man kan kreve det I private bedrifter, tror jeg. Mm. Det klart, da synes jeg det begynner å... Altså, om man kan kreve... Jeg skal ikke blande meg, jeg vet ikke... skal ikke si noe om det juridiske rundt, for eksempel, å kreve at helsepersonell vaksinerer seg. Det det andre som kan mer om. Men det klart at det, om en bedrift, privat bedrift, som ikke driver med noe sånn samfunnskritisk, begynner å blande seg inn I hva de ansatte gjør på den fronten, så begynner det å bli veldig problematisk. Så det det viser jo igjen at det jo grunner til å diskutere... en del av disse tingene her, om ikke annet, fordi det hele tiden vil ligge en fare for at man går for langt. Og det jo sånn veldig sånn typisk og gjenkjennelig, da, at man iver enn dette det gode, så, så gjennomfører man tiltak som ikke bra, som krysser grenser. Jeg tror det neste stridspunktet nå som kommer til å bli, bli et helvete, hvis man begynner å vaksinere barn. Ja. Fra 5 til 15 år, for eksempel. Det tror jeg kan bli... Da tror jeg det kan begynne å bli interessant. Og vi må jo også inn med nye vaksiner, så vidt jeg har skjønt med omikron-varianten og sånt, og at det sånn... så hva faen fremtiden bringer det? Jeg vet ikke, men... jeg I hvert fall helt overbevist at vi kommer til å leve med det her, så lenge I hvert fall jeg lever. Ja, det vet ikke jeg nå, men det helt klart at det, hvis vi skal igjen prøve å bringe temaet tilbake til alternative medier, så det klart at hvis vi kommer dit at folk oppfatter at mediene ikke diskuterer saker de opptatt av. Mm. Altså forløpig dette med liksom koronaskepsis og vaksineskepsis liksom perifert. Selv om det veldig tydelig finnes I for eksempel I kommentarfeltene I Reset og dokument. Men det fortsatt små grupper som veldig engasjert I det her. Men det klart at det, hvis man får en oppfatning av at dette noe som mørklegges, så det noe som driver og skaper grunnlag for både for alternative medier og for mer polarisering. Da. Mm. Men det har man jo unngått I Norge, at det har vært ganske sterk konsensus rundt koronatiltakene. Det tror jeg kanskje kan sprekke litt opp etter hvert. Mm. Ja. Du, jeg skal ikke holde så veldig mye lengre på deg. Det, det noen andre podcaster og sånt? Det mange som har spurt om intervjuer og sånt nå, eller etter at du hoppet ut? Nei, vet du, det har ikke vært så mye. Det har ikke det. Altså, jeg har vært I Medie 24, og så har jeg vært I VG. Utover det har det ikke vært noe oppfølging fra andre medier. Og det nok, kan være flere grunner til det. Da. Du cancela du nå, eller? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg tror det kanskje det dreier seg om at vi... har fått en veldig sterk... nå det korona som I media. Ja, og da forsvinner alle andre saker, og da blir som Reset mindre viktig. Mm. Mm. Ja, det helt sinnssykt hvor dominerende. Det altså liksom, hvor lenge kommer det også til å være, skal vi si, den nummer en saken I mediene? Skal vi si, det sånn strømprisen vel på en god nummer to nå? Det nok sånn, hvis jeg skal gjette da, nå har jeg ikke disse tallene tilgjengelig lenger, men hvis jeg skal gjette så det nok sånn at akkurat nå det også ganske sterk interesse for dette, fordi det på en måte nytt igjen. Det vi så tidlig under koronaen var at helt I startfasen når dette traff Norge, så var det kjempeinteresse for det, og folk ville bare lese om korona og ingenting annet. Det ga seg ganske fort, okay. Og folk ble raskt lei. Og det kommer de til å bli igjen nå, men det betyr ikke at de andre sakene får så mye oppmerksomhet før på en måte krisen over. Mm. Og det jo igjen, ikke sant, også hvorfor ble strømprisen, det flere grunner til at for eksempel strømpriser dominert I media, men det har jo også å gjøre med at en periode så virket det som om korona ikke lenger var så viktig. Ikke sant? Mm. Mm. Men du, tusen takk for praten. Det, jeg må si takk for at du både har delt og fortalt og tatt oss med inn I både det eget liv og Reset-verden og hele pakka. Mm. Det har vært veldig, takk skal du ha. Ja.
Veldig, veldig gøy at du hadde lyst til å komme tilbake igjen. Mm. Da, med eller uten ullundertøy. Det ikke noe ullundertøy i dag, altså. Nei, det ikke noe ullundertøy, det kaldt den gangen her. Men ja. Vi kan jo ta på oss noe ordentlig ullvannklær neste gang. Og, så vi håper vi får tatt en prat til en annen gang. Mm, absolutt. Så må lykke til videre, da. Det jo ikke noen prosjekter som er... Eller ikke noe å snakke om nå, nei. Nei. Jeg fortsatt også sykemeld, så ja. Nydelig, men tusen takk for praten. Takk skal du ha. Yes.